en sti som jeg føler er veldig tråkket opp, ferdig snakket, det er meg og Pats. Det er sånn sånn... Ja, det tror jeg alle føler. Ja. Den har fått en sånn ny vind på TikTok og sånn, har du sett det? Altså, nå begynner kidsa bare, oi, hva dette her for noe? Den nye generasjonen, for nå det jo 10 år siden, eller hva, kanskje lenger siden. Så nå begynner den nye generasjonen. Altså, du i gang, du nå, Roy. Oppdager det. Du har trykket på record. Jeg alltid i gang. Jeg liker å starte litt sånn innmiddels. Litt uformelt. Ja, da skal jeg passe på hva jeg sier. Men ja, bortsett fra det, er det sånn, hvor komfortabel er du med å snakke om liksom, hva kona di holder på med og sånne? Åja, nei, det er det svett. Det blir ikke noe snapping da, liksom? Nei. Nei. Det er den siste joken jeg skal gjøre om det, så er jeg ferdig. Alpodden, velkommen til Norges beste podcast. Først så må vi si shoutout til Rimfrost, Black Diamond og Lero Hater. Takk til Lucky Barbershop i Porsgrunn. Og takk til verdens beste lydmann, Roy, som gjør at dere har kjempebra lyd, selv med disse dårlige mikrofonene. Dagens gjest er ikke mindre enn rap-legende, medlem av Gatas Parlament, aktivist og ikke minst huseier i mitt elskede Italia. Ta vel imot, Jester. Hallo. Hvordan er livet? Det er hektisk, men det er gøy. Ja. Det er, ja, nei, jeg har et tett kalender, for å si det mildt. Ja, ja. Jeg kjenner følelsen. Ja. Er det sånn at du... Har hodet over vannet, eller er det sånn at du må ha hodet over vannet? Nei, jeg er sånn at jeg strever for å få hodet over vannet. Sånn har egentlig livet mitt vært siden... 1997? Ja, 1997. Ja. Sånn har det vært, altså, hvor du hele tiden svømmer oppover, og så tenker du at hvis jeg bare tar litt ekstra, så kanskje jeg får litt luft. Ja. Men nå har jeg akkurat hatt liksom, en ukes ferie, hvor jeg har sittet på sofaen, og med kald kaffe i hånda, og sett på ski på TV-en. Føler liksom at jeg har siklet litt, mens liksom kidsa mine har lekt i bakgrunnen. Så nå har jeg på en måte klart å puste litt rann, men så er det ubønhørlig tilbake igjen. Ja. I morgen er det mandagen, og da er det jo bare gønn på. Mandagen! Ja, nei, det blir bra. Ja. Skal vi bare rett og slett begynne på slutten? Vi begynner på slutten. Italia. Jeg føler at nå var vi liksom så dynamisk inne på det. Ja. Fordi jeg er jo på vei, og du er jo allerede der. Ja, du er gravid. Jeg er gravid. Ja. Du er allerede, du har en, tre år gammel baby. Jeg har det. Hvordan, men du sier at jeg er på feil enda i Italia. Ja, du er det, altså. Det er jo faen. Altså, Sicilia er jo et annet land, holdt jeg på å si. Hvis du spør sicilianere, så er det med italienere, det er med sicilianere. I hvert fall mange av dem, og det er noe eget, og det er et eget tempo, det er noe, ikke sant, det er jo italiensk mat, men det er noe annet, og så er det noe med stemninga og med lyset, det er helt sprøtt. Jeg har liksom hørt i oppveksten av sånne gåseøyne poeter og kunstnere og sier, ja, det er lyset, veldig, ja, lyset er så fin, ja, lyset, så kommer du dit og så skjønner du, fy faen, det lyset her er helt vilt, hva skjer med det lyset her, som gir en helt annen stemning, da. Så ja, nei, jeg sverger til Sicilia, altså. Jeg har vært litt rundt i Italia, jeg er ikke veldig bevandret, men jeg har vært nok til å skjønne at liksom, det her er dette her. Ja, hvis du ikke har sett det, så skjønner du ikke hva det er. Men, Neida, altså jeg har bare vært alt i Italia fra Roma og opp. Ja, ikke sant. Men jeg har dekket stort sett det som er å dekke av storbyer og mange småbyer i hele Italia, bare halve. Ikke sant, ja. Nei, da har du gått glipp av det beste, åtte på å si. Ja, det kan vi få se. Det kan jeg, det er mange av titter, skjønner du. Du må komme på besøk da, skal jeg vise deg rundt det. Ja, ja, ja. Ja. Jeg er med. Ja, fett. Men jeg har det som er så lettvint for meg, er sånn som livet mitt er satt opp, så er det hektisk. Men fra Torp, jeg bor 15 minutter fra flyplassen, ikke sant? Ja. Så går det flight til Bergamo. Så det betyr at jeg kan dra hjemme fra det ene huset, være i det andre huset på 3,5 timer. Ja, ikke sant? Ja, det er jo helt rått. Inkludert all kjøring og flytur og alt. Ja. Så det er jo faen meg, det er som å ha en hytte på fjellet, ikke sant? Ja, ja. Nei, og hva men, får du for de samme penger i Norge? Ikke en dritt. Ikke en hytte på fjellet, hvertfall. Nei, det er det. Så, og jeg vil ikke egentlig ha en hytte på fjellet, eller jeg vil ikke være i en sånn hyttelandsby med masse andre hytter på fjellet. Og kjøpe en gammel hytte, det kan jo ha flaks, men det, ja. Ja. Jeg har på en måte blitt, føler meg i hvert fall, lurt ut av en hytte i Gudbrandsdalen i et arveoppgjør, som jeg ikke skal ta opp her. Men så, jeg er egentlig ferdig med hytte på fjellet.
jeg orker ikke det. Og de går rippe opp i det. Mm. Og frua føler seg ferdig med hytte på Sørlandet, så vi bruker ikke noen penger på de greiene der. Så vi har rett og slett snublet over Cecilia ved en tilfeldighet, egentlig. Vi skulle egentlig ta med ungene på sånn dannelsesreise til Nicaragua, hvor vi hadde hus og bil og infrastruktur i orden der, liksom, og hadde planen i orden, og vi skulle være der et år, og ungen ut av skolen, alt i orden. Smikk, smakk. Og så kom jo pandemien, da. Så det ble liksom ikke noe Nicaragua på oss, for det ble for langt å dra, og så er det usikkerheten i det der sykdomsmomentet der. Ingen visste jo egentlig, ikke sant? Det var mye sånn tanker, og jeg er helt sikker på alt, og så videre, men det var ingen som helt visste. Og plutselig så kom det en liten lockdown, så var det støkk i det landet kortere eller lenger. Det var det da, vi fikk ikke lov til å reise, det er en dritt, ja. Ikke sant? Og så ser vi jo på nyhetene at Nicaragua, de driver og har sånn skytteltrafikk ut av sykehusene med dæve folk på natterstid, så ingen skal se det. Det er ikke bra. Nei, så vi dreit i det. Og da, hva gjør vi da? Da reiser vi, ser på kartet da, på Europakartet, det eneste stedet som var i gåsøgne grønt, hvor det var lov å dra, det var Cecilia. Og det er liksom såpass langt sør i Europa at det er varmt nok, og såpass nærme hjemme at det fungerer å reise dit uten å dæve i prosessen. Mm. Så dro vi dit, og så var vi på Cecilia 4 måneder med ungene, mens det var liksom lockdown, altså hjemmekontor, hjemmeskole, kunne de så godt gjøre det et annet sted. Det er vinter i Norge, og faen, jeg orker jo ikke det. Men da hadde dere ikke noen planer om at dere skulle liksom kjøpe noe der, eller nei? Nei. Så kommer du dit, og så er jo de fineste bygningene er jo til salgs. Ja. I hvert fall sånn på utsida, da. Det er veldig mye opphusingsobjekter. Gubbe varme vel, fy faen, vi var på visning, altså, på noen steder hvor det var helt krise, ikke sant? Hvor veggene detter inn, og jeg har vært på en visning, hvor jeg kommer på visningen, og så sier megleren, ja, det her står kanskje ikke i prospektet, men taket har jo rast sammen, da. Ja, ja. Ja. Er ikke det liksom betydelig informasjon som jeg trenger å vite før jeg kommer på visning? At dere har tatt bildet av rommet og så bare ikke tatt bildet opp der? Men hvis, du, altså hvis, det er sånn, hvis huset er i Sør-Italia og er fra 16, whatever the fuck, ja. Så er det er ikke liksom treverk og isolasjon. Det er ikke gips og glava. Neida. Det er en meter steinvegger. Mm. Så hvis de får litt vann på seg gjennom taket, så er det, faen, det er ikke så viktig. Nei, nei, nei. Men det går en million ekstra på å fikse det taket fikse, der, da, det må jo fikses uansett. Var i stand, ja. Ikke sant? Ja. Så det er det. Men så vi må fikse taket. Men det er ikke sånn at vi må gjøre det i dag, men det må gjøres innen rimelighetens grenser, da. Så vi må jo egentlig gjøre det før vi... Du skjønner, det takgreiene har nemlig stoppet det ene prosjektet som jeg var 99% sikker på at dette huset blir det. Og så når jeg kommer på visning og bare, nabolaget er helt perfekt. Det ligger på det perfekte stedet. Ja. Det er liksom 5 minutter fra Como. Mm. Det er fra innsjøen, ikke fra byen. Og det er liksom svært som faen, 1000 og litt vekselkvadrat. Ja. I en sånn liten, supertrang gate hvor du gammelt må tuste hus, for å kjøre forbi og sånn. Ja, kjempegammelt, 400-500 år gammelt. Ja. Og så er det liksom, ja, det er ikke noe tak da. Nei. Det er ikke det. Nei, megleren vår også. Taket er ødelagt. Men det er ikke noe vanskelig å fikse, sier hun. Ja. Men det er 2-3 år. Nei, det skal gjøres da. Ja. Ja. Så, nei, men vi er ikke egentlig avskrekket av det, altså. Det er egentlig den... vi landet jo i den byen, fordi vi synes byen var så fet. Mm. Hvilken by er det? Det heter Palazzolo Acreide, heter den, og den ligger liksom i sørøstlige delen av Sicilia. Ja. Så det er egentlig der hvor alle de vakre UNESCO-byene ligger, liksom. Mm. Men den er litt sånn off the beaten track, så det er ikke så mye turister der. Det er en liten by, men det er den største byen i den regionen, sånn at alle de satellittbygdene omkring, da, de kommer inn til vår by for å gå på restaurant eller for å feire ting, eller ikke sant, sånne ting. Da. Så det skjer ting der hele tiden. Ja, ja. Spennende og gøy, og mye lokalkultur og ja, arkeologi og spennende greier. Ja, ja, ja. Ja. For det som er skummelt er jo hvis du ser på noe som for eksempel, vi så på et kloster i, og det her er jo ganske tidlig i pandemien, det er 2019 faktisk. Okay. Et kloster som var veldig fint, men da var det en sånn tårnby, og så var det liksom sånn 2 restauranter, en kiosk, en barbershop, ikke sant? Det var sånn, det var det lille samfunnet der da. Ja. Og når pandemien kom så bare, natta, det bare klarte seg ikke gjennom det. Nei, ok. Så det var helt gone, så det måtte vi bare baile det hele, det prosjektet jeg bare ikke snakket om. Ja, det hørte sevig ut. Det var dritfint, det var et gammelt kloster, altså. Ja.
Hvordan, når dere da har vært på Sicilia en stund, 4 måneder, drar derfra, og tenker mest sannsynlig da, nå er det på tide å dra ned igjen, eller kanskje kjøpe noe. Mm. Hvor går liksom ferden videre fra det? Nei, alle spør oss, ja, har du sett det der svenske programmet med de svenskene som kjøper hus? Ja, det har vi sett. Ja. Ja, så nei, men sånn er det tatt å være nå. Folk spør meg om Miami Inc. nå, ja, 20 år har etter at det har du sett det? Nei, det har jeg aldri sett. Fortell meg om det. Nei, ja. Nei, men det som vi kontaktet de svenskene og lurte på hvordan de har gjort det og hvem som er megleren deres og sånn. Ja. Og gjennom dem så fikk vi kontakt med en dame som er svensk, men som har bodd på Sicilia mange, mange år. Ja. Og som er megler. Og hun er vanntett dame, liksom. Hun er jurist og skjønner hele opplegget der. Men hun er bare megler på Sicilia. Ja, jeg vet. Ja. Så det nytter ikke der oppe. So there's that. Ja. Men ja, nei, hun har ordnet biffen for oss og satt opp visninger, og vi var på 40-50 visninger. Masse hus. Jeg husker ikke halvparten. Hvis jeg ikke har sett bildene, så har jeg ikke vært der. Mm. For å si det sånn. Så, ja. Så vi landet på det, kjøpte det, og så har vi pusset opp i et års tid, og så, ja, så ballen ruller egentlig. Det er veldig, veldig kult å være der. Chill og arbeidsro. Har det vært sånn som du tenkte at det kom til å være å jobbe på det prosjektet? Har det vært sånn som du trodde det skulle være? Jeg er ikke sånn at jeg lager meg en forestilling om hvordan det kommer til å bli. Nei. I hvert fall nesten ikke. Ja. Så alt som når jeg går ut om morgenen, så er alt nytt for meg, hvis du skjønner. Ja. Jeg har ikke en formening om hvordan været skal være ute, eller hvordan det blir å sette seg inn i bilen, eller hvordan det blir å gå på jobb. Nei, alt er nytt. Jeg er som en sånn nyfødt barn hver gang jeg går ut av døra. Men når du har kjøpt et sånt prosjekt, så har man kanskje en tanke om, ok, da gjør vi denne delen først, og så. Ja. Og så får vi det klart, så kan vi, da har vi soverommet klare, så har vi et sted å sove, og så gjør vi kjøkkenet, så vi må lage seg en plan, da. Ja. Så man har jo en, nå tenkte jeg litt sånn konkret for andre som kanskje lukter litt på å gjøre sånne her ting, meg inkludert. Ja. Er det liksom sånn, har man gått i noen fallgruver, eller føler man at det liksom, fader, man må jo selvfølgelig begynne med det her først, hvorfor tok vi det etter et år, liksom? Ja, nei, jeg kan si sånn, vi har ikke, jeg føler ikke at vi har dritet oss ut på noe. Nei. Vi angrer ikke på kjøpet. Vi jobbet til å begynne med en arkitekt som var slitsom for å holde seg til. Men og så er det jo, alle sier det italienske byråkratiet og papirer, og det er jævlig mye stress og tar lang tid, og bare, jeg er egentlig ikke enig i det. Altså, hvis du på en måte, altså hvis du sitter der alene og ikke kan språk og ikke skjønner en dritt, så er det klart at ting tar lang tid. Men hvis du har, sånn som vi har hatt da, hun der er megleren vår, hun har hjulpet oss med alt. Emily har vært helt rå, liksom. Og da, hun vet jo det byråkratiet, og hvis man er inne i det sånn som vi er i Norge, så er det ikke noe, det er egentlig lettere å forholde seg til der, synes jeg. Det er en, altså prøv å ring plan og bygg, se hvor langt du kommer da. Så skal du, nei, jeg skal sende søknad, hvem skal jeg snakke med? Ja, hva slags søknad? Nei, sånn hus. Ja, hvor enn da? Ja, nei, der og der. Ja, er det skogbunn der? Ja, nei, det er noen sjeldne biotoper, kan ikke bygge der. Ferdig snakket. Altså, det er sånn, det er så mange dead ends i det norske byråkratiet også, liksom. Og det her er sånn, det jeg beskrev nå, det er kanskje en 4 måneders korrespondanse da. Ja. Ikke sant? Så vi føler ikke at vi har liksom havnet i det på noe vis. Nei. Men vi har pusset opp da den første delen som er en garasje, og der må vi søke en bruksendring fra, men det hadde man fra garasjeenhet til boenhet. Ikke sant? Det må man gjøre i Norge også. Ja, ja. Men forskjellen er at i Norge så går alt på strøm. Ja. Mens der nede går alt på gass. Og vi får ikke gass inn i det huset før det er boenhet. Mm. Og da må søknaden være i orden da. Ja. Så vi holder på med det, men vi kan bo der. For vi har en gassflaske, men vi har ikke gass i veggen. Og vi ikke har gass i veggen, så har vi ikke varmt vann. It's a whole thing. Mm. Men, you know. Men er ikke det der også en litt sånn spennende del av prosessen? Jo. Å lære på en måte alle de her tingene, hvordan det er å leve i et samfunn som er så likt, men som er liksom helt annerledes? Ja. Ja, det er det. Det er jo det. Er klart det er det. Er det ikke liksom sånn, i hvert fall det jeg har lest meg opp på litt nordover, så er det sånn, du må jo søke bruksendring nesten bare for å sette den i kjøkken. Ja. Mange sånne ting som man bare i Norge gjør, to kompiser bare drar på IKEA og kjøper noen greier, og så bygger man det hjemme. Ja. Det må du egentlig ha håndverket til å gjøre der nede, eller i hvert fall noen til å stemple et papir og si at her er det noen proffe folk som har tittet over det. Ja, det kan nok tenkes. Det er det annet. Nei. Vi har gjort jævlig mye selv. Ja, ja. Men, hun, arkitekten som vi jobbet med til å begynne med, hun har også fikset en del sånne ting for oss, altså. Mm. Og vi har jo skaffet alle håndverkere gjennom
henne og gjennom hun megleren og sånt noe, sånn at vi har ja, fagfolk til å gjøre de vanskelige tingene for oss, på en måte. Ta opp et gulv som er 400 år gammelt, og så skal det opp, og så skal det tilbake igjen etter at vi har liksom, planet ut gulvet under, da. Så sånne ting må vi jo ha folk til, og da er jo alt ballpapirer og sånne i orden i tillegg, da. Så det er liksom, ja. Det er ikke noe som er jævla prosess. Eller, nei, det er ikke det. Nei, da tenkte jeg på å skulle ta opp et gammelt gulv som er 400 år gammelt. Jo, jo, men du peker på det, så sier det, dere fikser det her, sant? Og så er vi tilbake om to uker, så sier de ja, og så gjør de det. Ja, ikke sant? Det er prosess. Hørtes ikke så vanskelig ut. Nei, det er ikke så vanskelig. Det hørtes veldig enkelt ut. Ja. Men jeg har jo sett dere, for at dere deler mye av det her på sosiale medier og sånn. Masse. Så har jeg jo sett liksom at dere har vært og kjøpt radiatorer og vært og kjøpt en del ting og sånn, og gjør mye selv, fikser ting og sånn. Ja. Har det alltid hatt den der gjenbruksånden på en måte? Ja, det har vi for så vidt. Og for eksempel der vi bor nå, så er det sånn, her, hva gjør vi på badet, hvordan skal vi fikse det her? Fant ikke noe baderomsinnredning, heter det på norsk, ja, som passet der. Så vi kjøpte et gammelt barskap. Ja. Og så er det en øvre del og en nedre del, og så har vi sagd masse i det barskapet, sånn at det passer som baderomsmøbel, og så har vi satt en gammel vask som vi kjøpte fra England oppå der og borret noe høl. Så nå er det det som er badet vårt hjemme. Ja, ja. Og det, sånn holder vi jo på. Ja, ja. Ja. Oi, se på den du, den passer fint til et eller annet. Ja, ja, og det er jo sånn man får de der litt sånn personlige... Noen legger jo mye liksom sånn... pride i at man skal ha liksom et hus som er sånn, sånn arkitekttegnet, og man skal ha en interiørarkitekt som kommer og styler det, og det ser ut som en sånn boisk katalog, eller liksom sånn, det er klart for Instagram på en måte da. Ja. Og så er det noen som legger liksom veldig mye av personligheten i det, som er sånn, ja, det her er den tingen, og den knotten er den der gamle messinggreia fra den tingen, og man liksom bygger sånn veldig mye sånn historie i det da. Ja. Jeg er veldig fan av begge deler, men det er klart, jeg er ikke sånn veldig sentimental, så det trenger ikke være så mye personlig historie i det, men jeg liker når stylen funker, liksom, når hele pakka funker som en style. Ja, det må jo funke sammen, men det høres ut som jeg er sånn interiørnør, det er jeg ikke, altså. Jeg er egentlig betydelig mindre opptatt av interiør enn det framstår sånn, da. Ja, ja. Men det jeg er opptatt av er å bygge selv. Ja. Altså, prosessen i det å bygge selv. Så på vei nedover til Sicilia i sommer så kjøpte vi fikk faktisk gratis av en gammel dame som hadde det stående på låven, noen gamle senger, og de franske gamle senger, 150 år gamle senger, og de er jo da 1,80 lange, sant? Ja. Det er helt ubrukelig, jeg kan ikke bruke det til noe som helst, men sengegavlene har vi brukt, og så har vi sydd sammen to forskjellige senger til å bli en svær dobbeltseng, da. Så det er en fin seng, jeg for så vidt, men prosessen, liksom, å bygge det noe, å skape noen ting med hendene, det er det jeg synes er fett, men jeg er ikke sånn, ja, om det er kjøpt på IKEA, eller om det er kjøpt på Bohus, eller hva faen du har gjort for noen gravd opp fra søppelingen, er ikke så nøye for meg. Ja, ja. Men jeg er ikke så opptatt av interiør på det. Jeg er sånn, ja, nei, jeg driter egentlig helt i det, men jeg er jævlig glad i å bygge ting, da. Ja, ja, ja. Hvordan ser dere for det, liksom, den prosessen der videre? Har dere masse store planer om hva dere skal gjøre? Skal dere, for det er, hvor stort er det? 600? 600 kvadratmeter. Og hvor mye har dere pusset opp til nå? 60? 55, ja. Ja. Så hva skal dere gjøre med resten? Ja, det blir vel skatepark da. Nei, det er, altså, vi deler det opp i fire leiligheter. Mm. Det er egentlig allerede delt opp i fire leiligheter, så det blir to små og to store. Og i andre etasje så er de store leilighetene, og de er egentlig delt opp fra før. Det var egentlig en svær leilighet, og så er det to gamle, gamle damer som har bodd der, og de ville dele det opp, så de skulle bo hver for seg da. Mm. Ja, så det er delt opp allerede i to leiligheter i andre etasje, og så er det en sånn granny flat på siden som er helt liksom, deconnectet fra de andre leilighetene, ja. Med ja, soverom og bad og kjøkken og sånn, bitteliten da. Den er enda mindre, den er jo 40 hva det nå er, så det blir neste prosjekt, så man ja, så vi kan ha gjester. Mm. Vi går på det der enorme prosjektet, og så tar det vinter og våtter før vi er ferdige med det. Mm. Og så har vi ikke noen steder å ha gjester i mellomtida, så vi skal gjøre liksom den lille leiligheten. Og det er ikke så forbannet dyrt heller. Så det er litt sånne ting. Og i kjelleren så er det en stall. Faen altså, det er plass til 20 hester i den stallen. Ja. Og ved siden av det igjen så er det et rom til som er velvatak. Så ja, hvor jeg skal ha studio. Tror jeg. Er det sånn at får dere noe statlig støtte eller skattelette fordi det er stall? Nei? For snarere tvert imot. Jeg så på et hus, ja.
Og det var, det drev med frukt. Ja. Og da fikk de skattelette. Ja. Det var ett tre. Ja. Og det var noen epler, og så var det noen busker borte der som var noen bringebær. Og fordi det var regulert sånn som det var, så hvis du bare beholdt det jævla treet, ja, så var det produksjon, og da fikk du skattelette. Ja. Men det lå oppe i fjellet, litt i Nord-Italia, langt oppe i fjellet, og det var så jævla bratt i den byen. Det var liksom på 1200 høydemeter, kanskje. Så når du kjørte i gaten, så føltes du fikk sånn høydeskrekk, da, for at det stoppet liksom aldri. Det var noe hus nedover, men det, ja, det forsvant liksom bare ned i horisonten. Ja, vi har noen sånne vi. Wow, så det, ja, det er ikke noe for meg, altså. Du får liksom, jeg får ikke ro å sitte på restaurant og bare... Du blir bare sitte sånn og kikke bare ned på stupet, på en måte. Det bor alt, det alt skjer på kanten av stupet. Mister du bilnøkkelen, så bare... Ferdig. Ja, nei, det, jeg klarer, det klarer jeg ikke å forholde meg til. Ja, det er en sånn utsikts... Vi er på toppen av fjellet, og sånn utsiktspunkt hvor vi kan reise opp da. Hvis vi kjøper takeaway-pizza, så sitter vi og dingler med beina over stupkanten, liksom. Ja. 40, 50, 60, 70 meter ned, og så går det litt sånn utover, og så er det hele dalen. Det gjør det fint, da. Ja, det er vakkert, men du vil ikke miste noe ned der, nei. Nei. Kanskje i hvert fall ikke unga dine. Nei, nei. Nei, fy faen. Så, men ja, nei, det, så det blir noe greier. Det blir noe greier. Ja. Skal, har dere lyst til å gjøre noe Airbnb-greier, leie ut ditt natten, eller vil dere ja, vi må det nesten det for å få lånet til å gå rundt, ja, men vi er ikke helt der ennå. Nei. Men vi får se. Det er ikke, vi skal ikke drive hotell, liksom. Det er ikke, vi, det er ikke en sånn overskuddsprosjekt for oss må tjene penger på. Det er ikke, overhovedet ikke. Men liksom, det er mange som har spurt, og vi har ikke egentlig noe. Vi leier, når vi er på ferie i Norge, så leier vi ut hjemme. Mm. Og det har gått egentlig helt fint, med unntak av en gang. Mm. Sånn at, ja. Vi synes det er helt fair liksom, å dele godene litt. Ja, men helt enig. Det er jo, det, jeg ser jo på det samme, og har muligheten til, og, i kjøpsprosessen, så ser man jo på hvordan kan man liksom Airbnb ut litt her, sånn at man får budsjettet til å treffe et pent tall på en måte. Du, faen, nå må vi snakke om noe annet. Roy, jeg skylder deg penger. Oi, oi, oi. Så du får penger av meg her. Jeg er 1000 spent, Roy. Røft. Ja. Sånn. Ikke spør. Takk. Er det for noen gamle Pokémon-kort, eller? Ja, det er noen Pokémon-kort. Ja, ja da, den er fin. Jeg lå i en konvolutt på pulten min, så tenkte jeg, faen, jeg må endelig skal treffe den. Jeg skulle ha gitt det samme til Roy, men jeg har ikke råd. Vi har brukt alle penger på Pokémon-kort. Ja. Jeg har en overgang, da. Fordi du, altså fra Italia og alt det der, og at du ikke har hytte på fjellet, så kan vi pense oss inn i musikken, for du er ganske god på hytte med neven. Ja. Oi. Hytte med neven, spytte på greven. Ikke sant? Jeg hadde en sånn linje på det der som skulle på en fremmed raselåt eller et eller annet sånt. Å ja. Og daven. Men det ble aldri noe, jeg vet faen. Elling fikk verset sitt med, men jeg fikk ikke. Dårlig gjort. Sikkert, var sikkert dårlig. Ja. Ja, nei, men da jeg prøver å finne en sånn multi-rhyme på det der, jeg også, men det går ikke. Okay. Nei. Hvordan havner du i liksom, aktivistverden? Har du alltid vært sånn? Jeg er født sånn. Ja. Så det var, jeg satt under bordet og lekte med Lego, mens mutteren min hadde komitemøte før 8. mars-toget, sånn. Ja. Ja, så det var, det har alltid vært sånn, egentlig. Gått i, ja, 1. mai-tog og demonstrasjoner siden jeg var liten. Fritidsklubben ble trua med å legge ned, og da sto vi en gjeng ungdommer utenfor kommunestyremøtet, og hadde hver sin stein i hånda som vi holdt i, og det visste de. De skjønte at, ok, ja. Så det har vært sånn hele tiden, da. Pluss at, ja. Jeg er vokst opp i Kongsvinger, og det er jo en liten by som det er utrolig hyggelig og koselig å være barn i, og det er et vakkert og fint sted, og med mye hyggelige folk, og med ekstremt stramme skylapper. Mm. Så hvis du ikke er innenfor, så er du utenfor. Ja. Og jeg var definitivt utenfor. Sånn at da må du slåss litt for det du driver med, da, eller har lyst til å drive med. Ikke figurativt, altså. På ekte slåss. Mm. Altså spark og slå. Så det er, da får du en viss stamina, da. Mm. Ja. Så da blir det sånn. Det var ikke bare i Kongsvinger, det var sånn. Nei, nei. Det var sånn, jeg husker den tiden hvor at hvis du var på en fest, ja, og du hørte på rap, ja, da ble det slåssing. Ja, det er det. Altså, jeg har laget en låt som heter En liten by, som handler litt om Kongsvinger og det greiene der, og hvordan en liten by som er hyggelig blir forferdelig når du på en måte går det litt i sømmene. Mm.
Og jeg har fått så sykt mye meldinger og e-poster fra gærninger omkring i hele småbyen Norge, som bare vet hva, det der traff meg så jævlig, og hvordan du på en måte bare beskriver min by, det eneste som er forskjell, at det går ikke noe elv gjennom byen min. Mm. Jeg tror nok at det der er gjeldende for hele småbyen Norge, egentlig, altså. Mm. Og det er mange folk som sier, faen, det var en levende by, og alle, det var hyggelig å gå i gatene og en del sånne ting, og så kommer Olav Thon og lager kjøpesenter, og så er byen død. Mm. Ingen har jobb lenger, fordi alle jobber på kjøpesenteret, og de som hadde jernvarehandelen, de må selge huset sitt og flytte til en annen by, for det er ikke liv laget der lenger. Mm. Det er sånne ting, da. Det aktivistgreiene har liksom følt meg hele veien, egentlig. Altså. Men oppveksten i Kongsvinger kanskje fjula det enda litt mer, da? Ja, kanskje. Jeg var jævlig forbannet på alt mulig rart når jeg flyttet derfra. Jeg var en ordentlig bitter sinna fyr, liksom. Og følte meg backstabba, og samtidig så følte jeg meg ekstremt fri når jeg kom til Oslo. Mm. Hvor, du kjenner det sikkert til det, men man går gjennom en gate. Jeg er ikke så paranoid nå lenger, men da var jeg det. Ikke sant? Du går gjennom en gate, og så ser du at noen ser på deg. Mm. Og du ser at de kjenner deg igjen. Eller noe sånt, men de sier ingenting, og så forteller det blikket en god del, og så blir man sånn paranoid etter hvert. Hvorfor? Hva har jeg gjort nå? Var det det som den slåsskampen forrige helg handlet om? Ikke sant? Så blir man sånn da. Og så, ja. Sånn at den friheten ved å være i Oslo, den anonymiteten som det ga, hvor du kan gå på gata, du kan være hvem du vil, du kan ha den legningen, det pronomen og det klesdrakta du vil, du kan ha det håret du vil og høre på den musikken du vil, og alt er greit. Mm. Som var på en måte en sånn ekstremt, hvor jeg endelig følte at jeg kunne puste. liksom. Men frem til jeg var sånn 14-15, så var det på en måte greit, og etter det så ble det jævlig vanskelig å være meg i den byen. Videregående er de verste årene i hele mitt liv. Sånn at det, ja. Det er jeg glad jeg har lagt bak meg. Men Oslo, ass. Jeg kan kjenne det veldig igjen fra egen oppvekst, egentlig. Jeg har vokst opp delvis i Oslo og delvis utenfor Oslo. Ja. Så vet jeg litt om det. Men et viktig spørsmål som jeg følger meg med er, hvem er best av King Wings og Rhythm Rockers? Vanskelig spørsmål. Skal jeg være lokalpatriot eller ikke? Nei, for meg er på en måte... Er det ishockey-spørsmål, eller? Nei. Rhythm Rockers har vært... jeg kjenner at jeg får gåsehud på kroppen når jeg sier Rhythm Rockers. Det er sånn... Det er mer enn et breaker-crew, og det er mer enn liksom battle-resultater. Det er så mye vennskap, kjærlighet og gode minner i det crewet, og i de... den reisen som det crew har hatt, og hvordan de har på en måte... Jeg er ikke noen breaker, jeg bare danser litt. Men ja, sånn at jeg har jo fått vært med på hele det greiene der, og har trent sammen med de, og det er mine nære venner. Ja, ja. Så i går fikk jeg et bilde på telefonen min av en av Rhythm Rockers gutta sammen med mora mi. Ja. Ja, altså, det er sånn da. Ja, det er gøy. Jeg kjenner jo de Kings... Og det var ikke en sånn trusselsituasjon på den. Nei, det var vafler involvert, la meg si det sånn. Ja. Men jeg støtter jo som faen at de andre litt yngre, og de er mye yngre enn meg også, de andre, så jeg har ikke egentlig det samme forholdet til dem, fordi det er såpass stor aldersforskjell. Men fy faderen, altså, jeg var helt satt ut når jeg hørte at det var breakere fra Kongsvinger. Det hadde jeg ikke egentlig trodd fantes. Nå er det ikke noe, det er ingen som danser breakdance, ingen som rapper, ingen DJs, ikke noe, ingenting, ingenting. Det er, så vidt jeg vet, så er det en writer, og han er fra Oslo. Aha, ja, så det er sånne forhold kan ikke jeg bo i. Nei, men det er litt... Det er jo litt sånn spesielt, for det føler jeg at jeg ser veldig mye kanskje nå. Ikke bare at det er så mange steder som på en måte føles så tomt for alt som er litt grann alternativt, men jeg føler også at jeg ser veldig sånn tydelig sånn, jeg møter kanskje mennesker som jeg tenker sånn, åh, det mennesket her, hvis det bare hadde vært et annet sted, det kunne bare sparket en hel liksom, kultur da, i en liten by på en måte, mens kanskje i en stor by som Oslo eller liksom Bergen eller hva enn, så bare på en måte forsvinner det litt i mengden, for det er så mange som har liksom så mye sånne energier. Mm. Så
Jeg har sett det så mye det siste. Jeg er helt enig. For jeg visste det skulle bli sånn her, altså, faen! Og jeg begynner å svette når jeg blir engasjert, så nå... Jeg skjulte jo, da jeg bodde på bygda, ute i Aurskog, Høland, så skjulte jo jeg at jeg drev med rap. Ja, ja, ja. Litt av de tingene du nettopp nevnte. Ja, ja. Så det, den siden av meg kom fram når jeg liksom flyttet hjem igjen til Oslo. Mm. Ja, ja. Jeg husker en... En kompis, jeg sa ikke navnet for mange, men jeg husker en gammel rap-kompis av meg som var fra en liten by i Telemark, som hadde fått juling, skikkelig juling, og rasert leiligheten sin. Ja. For han hørte på rap. Ja, ja. Nei, det var og sånn. Og det var ikke bra. Nei, kjenner igjen det der. Sånn der, rapper, puff, så får du den på trynet. Ja, da er det i gang da. Hva skal du gjøre da? Ja, ja. Kommer deg ikke ut av den puben, for det står i tre idioter bak deg som også vil være med å slåss. Mm. Da er det i gang. Har du... Jeg er ikke noe god til å slåss. Nei, man må jo finne et nivå hvor at man klarer å forsvare seg nok til at man ikke dabber hver gang. Ja, nei, det blir vindmølla da. Ja, ja. Nå er det jo helt sykt da, for nå er det sånn, faen meg, hver eneste guttunge på liksom 17 har gått liksom 3 år på MMA. Ja. Så alle har jo, når jeg går rundt i Oslo, jeg bare antar at alle har peil på slåss. Ja, men det er så ikke så mye det heller når alle går med kniv og sånn da. Ja, så, nå er det nye tider da. Men, jeg har vokst opp på Kongsvinger, så den kniv er ikke noe nytt. Nei, men jeg føler at nå er det liksom det er en dårlig plass å komme med en dårlig vindmølle, en høy vindmølle. Ja. Den ser de komme også, dessverre. Ja, du får tale alt den du som har kniv, sier de. Ja, ja, det hørtes sånn ut. Det hørtes helt riktig ut. Ja. Jeg har en ting jeg har lyst til å spørre deg om. Ja. Det er, hvem er Norges beste rapper? Det er meg. Er det det? Ja, hands down, det er meg. Nei, det er vanskelig å svare på. Jeg trodde at du ville at det skulle være svaret ditt på ekte. Ja, men det er det. Det er det. Men det føles jævla breialt å si. Men rap er jo breialt. Men jeg mener det da, at for det første så mener jeg at jeg kan battle hvem som helst, på en måte. Ja, ja. Altså, hvis vi setter to rapper opp mot hverandre i samme låt, liksom, så kommer jeg ut på toppen uansett. Og det er ikke nødvendigvis, og det sier jeg ikke nødvendigvis fordi det er sant, men det sier jeg fordi at det er holdninga mi. Ja. Og det er inngangsholdninga mi til å lage låter, og lage låter sammen med andre. Og det føler jeg egentlig er litt sånn her... holdninga i hiphop fra dag 1 for min del. Da. Hvis vi maler piece sammen, så skal min piece være fetere enn din piece. Mm. Og det er ikke liksom en sånn, det er ikke en hostile thing, liksom, men det er bare sånn hiphop er. Og det er sånn breaking er. Liksom. Det tar ikke mange sekunder før du på en måte måler krefter med noen andre i ringen, og det er sånn er det for meg med rap. Men jeg ser jo for eksempel at Definite tar meg ut når som helst på freestyling. Ja, men på en det er, du kan ikke røre Def selv om du trykte tre på mobilen din. Nei, det er det. Han har holdt koken hele veien da. Ja, så det er det, men på en god dag, oh my god, ja, ja. Men det er langt mellom de gode dagene da, når det kommer til freestyling for min. Men så må man jo ha, den, la meg si det sånn, hvis ikke du tror at du er den beste rapperen, så kommer ingen andre til å tro på det heller. Nei. Så man må jo i hvert fall ha den selv litt, at man tenker at her har man noe å komme med, hvis ikke så er det ikke vits å komme med noe på en måte. Nei. Men jeg tenkte jeg skulle lage en mixtape hvor jeg satte sammen alle features av mine på alle låter, ja. Og så lager liksom, er det en cool mixtape? Ja, ja. Og så er det ikke det, for det spriker så jævlig, og så er det så mange av de jeg lager låter med som på en måte ikke holder helt mål, men som det har vært jævlig gøy å lage låt med. Jeg angrer ikke på noe av det, men det passer liksom ikke helt sammen da. Og så tenker jeg, faen, jeg har gjort sykt mye features. Og så er det sånn at Elling fra Gatas, min partner in rhyme, han har ikke gjort så mange... Charlotte Elling, forresten. Ja, Charlotte Elling, som faen, min bror, har ikke gjort så mange features i det hele tatt. Og det er egentlig helt rart, fordi han er på mange måter, når han er på sitt badass-ess, liksom, så er han helt sinnssykt rå rapper. Så på en måte, altså, jeg vet jo det at hvis du spør Vinny hvem som er verdens beste rapper, så sier han Chave. Det er jo ikke noe å lure på det. Hvis du spør meg hvem som er verdens beste rapper, så sier jeg Elling. Det er jo ikke noe å lure på det. Ja, ja. Alle sier jo de som er i crew dem, så det er jo sånn der, du bare legger det spørsmålet på Facebook, hvem er verdens beste rapper, så sier de seg selv, og så sier de crew sitt. Alle gjør det. Det er ikke noe å lure på. Sånn er jeg også. Men så kommer man til det, for at du har jo masse kompetanse innenfor det her tema, så du vil jo også kunne se objektivt at på en topp 5 pallplassering så burde man kanskje ha Onkel P, Skirag og så videre. Selvfølgelig. Men la oss heller si,
La oss heller spørre meg mm. hvem som er Norges beste rapper ja. Akkurat nå. Fordi ja. Jeg har oppdaget noen ting. Oh. For jeg har nemlig hørt om en fyr som heter Bjørne Brønnbo. Oh. Og han har faen meg bars. Hør på det her, for det her er litt kødd, men så er det litt sant også. Okay. Fordi at jeg har ikke vært så bevandret i verden, sånn veldig på utsida hiphop. Nei. Men så på en biltur for en stund siden, så var det noe DDE på radioen. Oh. En gammel klassiker, E6. Ja, topp, ja. Har du hørt den? Ja, jeg har hørt den. Ja, du har hørt den, ja. Eller, jeg har ikke satt den på med vilje, men Nei. Jeg tror nok den er en del av underbevisstheten min, la oss si det sånn. Jeg visste ikke at den låten var så avansert, altså storyen er så avansert, ja. Og den har en twist på slutten. Ja, ja, ja. Så når jeg hørte den sangen for første gang da, mm. så det er noe av det smarteste jeg har hørt på ja. Kjempelenge. Ja, jeg er bare 25 år for sent ute med det. Ja, altså, han er jo ikke noe rapper for så vidt, men han er en jævlig bra tekstforfatter, det kan man kanskje si. Men for meg er det de to viktigste tekstforfatterne i norsk musikk, har vært Alf Prøysen og Jokke. Ja. Ja. Hands down. Ja, ja. Det er de som har på en måte gjort det for meg, da. Ja. Og de tekstene som de har, som på en måte bærer mye mer enn de sier på overflata, og plot twists på slutten, og en del ja, sånne ja. Ting, da. Som har vært helt sinnssykt fett, liksom. Men ja, nei. Så han er vel sikkert en av den skolen her, da. Ja, ja. Åh, det er noe med Jokke, ass. I don't know. Faen, Jokke, han fikk det. Ja, du trenger ikke å sitte og snakke om hvor flink Jokke var det, jeg bare sier. Men det jeg synes er fascinerende, vi har jo delt scene mye opp igjennom, og jeg alltid synes det er så interessant og gøy å se hvor mye du har lært andre rappere uten å være på en måte sånn pekefingerbelærende. Men du har liksom, har jeg opplevd da, okay, at ja. Når folk har liksom stått på lydsjekk og kappet mykken, og så har du liksom gitt igjen tilbake. Nå så jeg hvor alle de lysa gikk på toppen når du gjorde det. Nettopp. Hvorfor ingen rappere som så det i de 20 årene fra, 2000, eller 20, fra 1995 til 2015? Nei, det er det da. Og så har jeg også ofte referert til det som et eksempel også. Hvis okay. jeg selv har jobbet med noen nye, eller eventuelt gamle også, som liksom alltid kapper mikken, så har jeg liksom sagt, ja, men Jester har liksom lært meg det, at det er viktig. Ja, ja. Ja, men det er viktig, det er jo en av de tingene, så det er jo en teknisk øvelse, så det er jo mange som på en måte begynner med rap, meg inkludert, og jeg er jo, synes jo at rap handler altså, mye mer om fakter og klær og utseende enn det handler om teknikk. Mm. Men ja, det er jo en veldig teknisk øvelse å holde på med liksom. Du skal, det er den skrivinga og hvordan ordet skal sitte og det skal være på takt og kjeftemange skal være med trynet ditt skal følge med liksom. Og så i tillegg til det så skal du ha det tekniske såpass inne at det blir second nature da kan du leke med det og være trygg i det og gjøre variasjoner live og putte inn for eksempel Oslo, der hvor det skulle vært Fredrikstad, Kjærdal Penjakke, sånne ting da, som gjør på en måte låtene dine personlig til det stedet hvor du er den dagen, ikke sant? Mm. Men hvis du bare står og struggler med den teknikken, og ikke husker ordet dine, ikke har øvd ordentlig, så er det, ikke snakk om, liksom, da kommer det Fredrikstad, og det skulle vært Oslo, eller motsatt. Og det er jo en av de pene tingene som kommer når man har all erfaringen, studio, liksom skivegreiene, livegreiene og hele den pakka, så kan man når man har nok sånn erfaring, så kan man være i studio og gjøre ting og tenke det her kommer til å bli fett på sluttresultatet når vi er på scenen, ja. For da kan vi gjøre sånn og sånn på den her, så man gjør liksom nesten sånn live ting da ja. På låtene med vilje, fordi man vet at det kommer til å funke med publikum etterpå. Ja, det er det. Det er noe med sånne ting, og så må man prøve ut, og så må man prøve, og så må man feile, og så må man på en måte ta med seg den lærdommen videre. Vi var på et turné, vi spilte 16 konserter. Og det var Gatas, og så var det en som var med oss, og liksom etter konsert nummer 4 så hadde han ikke noe stemme igjen, ja. Fordi at teknikk. Ja. Og da, ok, da må vi finne på noe annet da. Du må varme opp, og så må du jo stå av noen konserter, og så må vi på en måte øve det inn på nytt igjen, og så prøve da. Men, og jeg mister jo stemmen jeg også, men mer og mer så klarer jeg på en måte å skjønne hvor teknikk, hva som er teknikk da. Mm. Så ja. Hvordan man løser de oppgavene der. Det er jo fysisk øvelse, det der greiene der. Ja, ja, ja. Men du sa i sted at du liksom har gjort masse features og liksom har gjort mye av den der gjeste andre sine låter og hatt andre til gjeste dine låter og sånn. Mm. Er det... Hva liker du liksom best? Liker du prosessen med å lage musikken? Mm. Eller liker du liksom den prosessen når musikken er ferdig og man skal liksom...
få det ut på internett og, få, og skrive salg og gjøre konserter og sånn? Nei, jeg synes på en måte, det er egentlig rart spørsmålet å svare på. Jeg synes alt er smertefullt. Mm. Jeg synes det, uansett så er det en smertefull prosess. Jeg er ikke sånn at jeg har inspirasjon. Jeg har aldri inspirasjon. Jeg har pågangsmot. Det er det jeg har. Det slår inspirasjon hver gang, det. Sånn at jeg setter meg ned, og så gjør jeg det. Mm. Det er ikke sånn at jeg setter meg til, ja, jeg fikk en dritbra idé, og så blir man inspirert og gjør det. Skjer ikke. Jeg tror ikke det har skjedd en eneste gang. Men når det kommer til beats, der er det en sånn arbeidsflyt, da. Hvor jeg på en måte går hele tiden, uansett egentlig, og har ideer, og hører ting, og hører små melodisnutter, så kan jeg putte den sammen med den. Jeg hører på vinylskiver jeg har kjøpt forrige uke, for å finne nye inspirasjonsgreier, og nye liksom, ting da, hele tiden. Og så setter man ned og lager beats. Der er det sånn. Der er en sånn type greie, hvor det ene på en måte bare dytter det andre. Men så, og det der med å skrive tekst, det er bare jobb. Det er aldri gøy. Det der med å spille inn tekst, det, jeg bruker 100 takes på å gjøre det som andre bruker 5 takes på. Og så, ja, ja. Det er noen som, ok da, noen bare har det, og noen må jobbe for det. Og jeg er en yttergrense av de som må jobbe for det. Jeg må jobbe for det mye mer enn jeg føler mine andre gjør da, mine andre kompiser gjør. Så at når Elling han skriver noen greier som er dritkult, så bruker han 4 takes, og så er det ferdig. Mm. Og så bruker jeg en uke på å skrive noe tilsvarende, og så bruker jeg 50 takes på å få det ferdig. Og så er hans vers fortsatt kulere, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg skjønner veldig hva du mener, for det her var akkurat sånn det var når jeg var i en rapgruppe. Ja. Jeg har vært han dårligste rapperen av 4 rappere. Som har jobbet veldig med å liksom matche det de andre har gjort. Jeg vil ikke si du, det er nesten uenig i det. Altså. Ja, men det er sikkert for at vi har litt den samme stilen, så du kanskje ser litt det greiene som jeg gjør, men sånn som DVD med en armen, akkurat samme greiene. Kommer i studio, hører biten, ja, det er den biten, ja. Jeg er klar, jeg. Et take, ja, ok. Ja, ja. Ferdig snakket. Ses i morgen når dere er ferdig, sånn. Liksom. Ja, definitivt er sånn, det er helt vilt. Og så har han så dårlig selvtillit på det. Han kommer i studio, og så er jeg, nei, og så hører han det her, og så bare, å fy faen, det var såpass, ja. Blir han helt sånn, og så føler han at han gjør dårligere selv, og så hører på det etterpå, så er det hans vers som er fetest. Ja. Jævla svin, altså. Faen, sånne folk. Ja. Men jeg synes du har alltid vært jævlig god på å pushe, altså, hvis jeg maler et bilde her nå, så tror jeg de som lytter eller ser på kan kjenne det igjen, hvertfall hvis de vet hvem du er. Og det er Jester flyvende rundt på en eller annen hiphop-venue med en sånn CD-kasse i hånda. Det tror jeg veldig mange kan se for seg. Ja, ja, må grinde. Ja, ja. Must hustle to eat. Nei, ass, ja, ja, det holder på sånn fortsatt, ja. Fort konserten er ferdig, så må vi selge pushe-skivene. Ja, hele tiden. Men det er den arbeidsmoralen igjen, da. Og det er jo det. Ofte så er det jo bedre å være, når man snakker om liksom det, hvor naturtalent der da, så kan det jo ofte være bedre å være den neste beste eller tredje beste, som hele tiden har noe å jakte mot og krige mot, mens den som på en måte får det veldig sånn enkelt og bare, ja, dette her er bare, tar det ofte kanskje for gitt da, og hake den der kampen, så det hjelper ikke om du er en helt rå, naturlig rapper, og så har du ikke spiriten til å gjøre noe med det. Nei. Og du kommer ikke til å få liksom økonomien til å gå rundt hvis du ikke høster for å prøve å få det til heller, ikke sant? Ja, men mindre du er så flink at det bare, du dukker opp på radaren til et eller annet stort firma som utnytter deg nok til at de alle sammen tjener penger på det i det lange løpet. Da. Men for 95% av norske rappere så er det eneste måten å leve av det på, det er å være smart og jobbe hardt, liksom. Det er ikke noe, det er hard jobbing uansett. Og det der med, ikke sant, folk, ja, du lever drømmen og drømmen, altså bare føles ikke så drømmeaktig ut. Nei. Når du liksom skal stå på mandagen, så skal du være din egen arbeidsgiver, og så skal du da ikke ta de ekstra kaffepausene, du skal ikke ringe en kompis og sitte med beina på bordet og skravle i 2 timer, du skal ikke se ferdig en tv-serie som du sovna fra i går kveld, men du skal sette deg og faktisk gjøre den drittjobben som står foran deg, sant? Og så er det som det gøye er ferdig. Nå er det bare der, jeg orker ikke, må man liksom pushe gjennom og gjøre de tingene der sånn, og det er ikke noe lett, altså på en måte være
være han karen i den situasjonen, liksom. Mm. Og jeg har vært selvstendig næringsdrivende, jeg driver liksom musikk på heltid i ganske mange år nå. Nå har jeg en sidegig, da, men og som gjør at jeg på en måte kan hvile litt mer, eller jobbe litt løsere på en måte, men det der er ikke noe lek, ass. Og det der er ikke noe drømmeliv heller, liksom. Og de som tror det, altså, jeg dør hvis jeg må stå på samlebåndet. Mm. Da mister jeg et år hver dag hvis jeg skal stå på samlebåndet, og det har jeg prøvd. Og det er ikke noe leit. Da blir ikke jeg noe snill, og det er ikke noe bra for noen, liksom. Mm. Men når jeg er selvstendig næringsdrivende og jobber med å lage musikk, lage underholdning, lage folkeopplysning, kurse unger, spre glede, spre kunst, så har jeg betydelig mindre betalt. Jeg har mye mindre hva skal man si for noe? Belønninga er i etterkant er mye mindre. Jeg har ikke noen pensjonspoeng. Mm. Jeg har ikke noen til. Samfunnet belønner meg så ekstremt dårlig for å bidra på den biten. Mm. Ikke sant? Jeg har slåss for kulturhus. Jeg har gått i demonstrasjoner for ting som ungdom burde ha tilgang til som de ikke har, og på en måte slåss den kampen hele tiden, og det lønner seg aldri. Mm. Det som lønner seg, det er å stå på samlebåndet. Det er da de pengene kommer, som gjør at du kan leve komfortabelt, men det kan jeg ikke gjøre, for da dør jeg. Mm. Jo, jeg får høyere lønn, men jeg dør jo. Mm. Sånn at, ja, det er en sånn der, en avveining hele tiden. Hva skal du bruke livet ditt på, liksom? Skal du dø, eller skal du ha det gøy? Og ha dårlig råd. Mm. Og nå er det tomt. Nå er det tomt på konto. Ja, ja. Så hvordan jeg skal... I hvert fall nå etter at du har betalt råd. Ja, ja. Ja, nå... Ja. Nei, men sånn at... Jeg har ikke meningen å flåse til den. Nei, men det er gøy. Det er, men jeg lever jo i det samme livet. Ja. Altså, jeg har vært selvstendig næringsdrivende i straks 20 år. Ja. Og liksom, det er, jeg kan veldig relatere til det, og hvordan det er sånn der... Du slutter å jobbe 9-4 for å jobbe 9-9, basically, i stedet, ikke sant? Ja, ja, ja. Og jeg har dager hvor jeg sitter og gjør liksom... regnskap, og bare tenker sånn, hvordan har jeg levd et helt liv for å unngå å sitte og på en datamaskin og gjøre sånne her ting, og så er det det jeg gjør som en konsekvens av liksom resten av livet da. Ja. Så jeg gjør ikke mye regnskap, jeg skal ikke skryte meg det, jeg har kona mi gjør mye, og jeg prøver liksom å få andre til å hjelpe meg hvor enn det går på en måte da. Ja. For andre, det er jo noen har styrker med tall, noen burde ikke få lov til å drive med det. Nei, jeg har litt sånn, pluss at jeg og Elling har jo snakket om det her, at det er en, og det tror jeg ikke mange, altså jeg tror mange kjenner seg i det, men det er ikke så mange som snakker om det, og det er en psykisk aversjon eller sykdom, hva man skal, som heter skjemavegring. Ja. Når jeg ser et skjema, så begynner jeg å svette. Ja. Og da blir jeg ikke noe snill. Men det er helt sykt for i kreative yrker, og jeg kjenner folk som er kunstnere og sånn, som bare, de har hacka systemet ved at de orker å gjøre søknader. Så, ok, det er ikke noe problem å leve som kunstner, fordi jeg gidder å sende de søknadene ditt og datten og starte et kulturprosjekt. Mm. Dette er Erik Næss Kristiansen i Drammen, som jeg snakker om da. Oh yeah. Shoutout til Erik. That dude. Men da, her må det noe kultur oppe i litt av bygd langt oppe i fjellet. Det kan jeg ordne, ikke noe problem. Ja. Jeg reiser opp, ordner søknader, sender inn, trikser og mikser. Det er klart, de har jo budsjetter de også der oppe for det. Mm. Ja, men vi skal opp og male en hel låve, vi. Ja. Med to kjempekjente kunstnere fra New York og lage et kulturprosjekt der oppe og ha en utstilling og ditten datten. Det ordner sånn, det. Men det er søknader, da. Det er søknader. Side på side og time med time med søknader. Vi har en sånn på laget nå, da. Eller vi har, altså, vi skulle spille på Blå, og så er det en fyr som ringer oss og sier, hei, jeg driver med videoproduksjon. Jeg har jobbet masse for corporate folk og ting, og så tenker jeg sånn, faen, hvis jeg skal holde på med det her, da kan jeg ikke leve av Pepsi-penger, liksom, fordi at det, jeg klarer ikke etisk sett for min egen del, hjertet mitt klarer det ikke. Ja. Kan jeg få lov til å jobbe med dere i Gatas Parlament? Jeg ba, ja, vi prøver det. Så spilte vi på Blå med han, og så var det dritkult. Han gjorde videoproduksjon mens vi spilte konsert. Match made in heaven. Så da ble han på en måte med i Gatas, da. Projektorpøblene, Charlotte, og han jævlig fet fyr, og han skriver søknader på vegne av Gatas Parlament, så det er jo vinn-vinn da, på en måte, og det har gjort at vi har liksom vært på kulturelle skolesekken turnéer og en del sånne ting som han har ordnet da. Og så er vi litt sånn i skjæringspunktet mellom bookingfolk og sånt nå, for vi har jo hatt bookingfolk som har skrivet søknader for oss også, men vi er jo, jeg og Elling, liksom.
get the fuck. Det er bare å glemme det, ass. Men er ikke det helt sjukt? At man har et system hvor at for å kunne få fram de kreative folka, så må de kreative folka gjøre på en måte det motsatte av det som er i deres natur. Ja. Det burde jo bare vært... Ja, dritt, jeg skal ikke forandre noen systemer her i dag. Det er ikke derfor vi er her, men... Jeez, det er mange ganger jeg har tenkt på sånn der... Hvordan liksom fritidsklubber og sånn rakner da. Fordi at han, ildsjelen som styrer det, det her har jeg sett på nært hold, ildsjelen som styrer det, som har da hundrevis av kids i veldig trygge omgivelser, hvor de kidsa her burde vært ute og finne på faenskap hele døgnet, men på en eller annen syk måte da, så har han gamle hestehallen med rullingsen klart å få kontroll på de barna som ingen andre har kontroll på, men kommunen mener at her må det være noen som er bedre skikket for den rollen. Fordi jeg har utdanning. Og så fordi han har jo ikke noen utdannelse. Nei. Han har jo bare hatt kontroll på barn i 40 år. Det er jo hans eneste erfaring. Han har livet skole. Få inn en ny en som har vært i Oslo og studert siden han var 35. Han får kontroll på det her 2 år senere. Det er ødelagt da. Ja, ja. Det er bare å rive hele det huset. Det er ingenting igjen liksom. Nei, det er det samme om igjen. Jeg ser jo det. Enten det, eller som han med hestehallen har møtt veggen, og så er hele det prosjektet i grus. Liksom. Det er ikke noe fallskjerm bak der som passer på at de kidsa får det de skal. Ja, ja. Så, ja, nei, det er... Hva er den ene tingen vi kunne forandre av for å få... Nei, dritt i det. Dritt nei, det klarer jeg ikke å svare på, ass. Hva... Hvis jeg hadde hatt svaret på det... Da er det neste å finne opp tidsmaskinen, tror jeg. Ja, men er, liksom sånn, er det et problem man kunne bare kaste penger på så hadde man løst problemer, liksom? Mm. Det er jo nesten alltid er jo svaret nei, for at du må ha de rette personene, men når det kommer til kidsa nå, så føler jeg at kidsa nå er litt mer voldsomme enn det kidsa var kanskje når jeg vokste opp, og til dels kanskje når du vokste opp, da. Mm. Det er en helt annen problematikk, liksom. Mm. Hva tror du er liksom, hva hadde hjulpet liksom de som vokser opp nå, da, som er unge tenåringer og tenåringer? Nei, det er vanskelig det der, altså. Og, forbilder, kanskje? Ja. Men det, og det å engasjere ungdom er aldri liksom en enkel oppgave, i hvert fall ikke hvis du på en måte ikke er ungdom selv lenger. Men jeg ser jo det på, jeg bor på Holmlia, og der er det ekstremt lite kulturtilbud til ungene. Mm. Det er jo, du har jo idrettsforeninger da, hvor det koster en arm å være med og spille fotball liksom. Mm. Og så er det ikke alle som har råd til det, og så er det noen som faller utenfor der, men det er liksom ikke noe ordentlig sted for ungdom å være, og så bygde de nytt kjøpesenter, så fikk vi liksom lovord fra OBOS og fra kommunen om at det skulle bygges noen kulturgreier, og så skjer jo ikke det, sant? Mm. Fordi at fine ord er noe helt annet enn et sted å være. Og sånn at, det, ja, nå er det nytt kjøpesenter da, og så henger kidsa på kjøpesenteret, ok, og så er det vektere på kjøpesenteret, ok, og så blir det gnisninger. Mhm. Mens kids har ikke noe sted å være. Det er en kristenfritidsklubb der. Og så kan du tenke deg det, hvor mange på Holmlia som har lyst til å henge på kristenfritidsklubb. Mm. Det er noen, men det er liksom ikke noe sånn fellesskapsprosjekt. Mm. Så det er... Og så skal de demme opp da, med å ha mer snut. Fordi at du må jo... Vi må ha mer synligere politi. Og så er det så jævlig feil enn å begynne i, liksom... Skal du komme til branden, og så skal du stå med en teskje og kaste på, i stedet for å sørge for at alle... Du har flere teskjer! Altså, det er så tull, flere da! Flere teskjer! Fan, ja. Og så er det ingen som spør... Altså, jeg kan ikke svare på det. Spør ungdommen, hva? Spør dem selv! Ja. Hva vil dere? Hva er dere hypp på? Hva kan vi bidra med? Hva kan vi gjøre for dere? Ikke hva ungdommen... Nå må dere stå pent og bukke og takke for at vi har kjøpt en bygd nytt kjøpesenter. Mm. Fuck off! Mm. Så det er, og så er det liksom, å være ungdom er vanskelig utgangspunktet, og for ungdommen så er det vanskelig å vite hva man vil og hva er alternativene og sånn. Hvis du har ingen alternativer, så du kan ikke bare gå til ungdommen og si sånn, hva vil dere heller? For de vil jo bare si sånn, vi vet da faen. Ja. Så man må jo liksom vise og bygge opp en annen infrastruktur da. Mm. Sånn som, i Larvik så har man vært relativt flinke til liksom å støtte opp under liksom, skatemiljø for eksempel, man har hatt et musikkmiljø til del som har, ja, det er jo egentlig ikke noe gjennom det nå, men man har vært flinke perioder og har liksom alternativer, sånn at litt avhengig av hva slags liksom folk det er og sånn, så kan man liksom, ok, det er noe som er sånn cirka i din gate her, men Larvik kommune har jo dårlig råd, vet du. Ja, alle har dårlig råd. Så skateklubben, den får svi. Den må legges ned. Ja, jeg vet det. Og da er det i et eller annet... Først øverst på lista. Ja. Ikke legge ned ungdomstilbud.
her er jo det syke med det da. Larvik-skaterne i verdenseliten. Ja, ja. Ikke bare Norge, ikke best i Norge. Nei, nei. Verden. Oh, yeah. En av de? Nei, flere. Mm-hmm. Tre, fire, ja. Mm. 4-5 kanskje, ja, verdenseliten. Hvilken annen etablert idrett hadde det skjedd? Ja, i en liten drittby som Larvik så har vi en 4-5 stykker som er helt i toppen i verden, innenfor en profesjonell idrett. Mm. Men det blir ikke noe mer skatehall. Den er lagt ned. Den ryker nå, leiekontrakten går ut til nyttårsaften. Ja, ordentlig da. Og da blir det ikke noe mer. Det blir dritbra det. Så da får vi se hva de kidsa skal gjøre. Hva skal de bruke penger på? Skal de bruke penger på asfalt, eller skal de... Skal de måke snø, sikkert. Måke snø, ja. Ja. Ja, nei, du vet... Nå ble vi gretne og gamle. Ja, fy faen. Nei, men jeg har... Men det er jo engasjerende, ungdom er jo engasjerende, fordi at det som skjer til slutt er at du blir ranet med kniv. Fordi at du velger å ikke gi folk muligheter, og ikke liksom gi folk meninger med ting. Og så er det... Nå skal jeg ikke liksom stereotype for mye, men det er mange som har lyst til å gi barna dine en mulighet til å være med på noe, og det er ikke alltid det er positive ting. Så hvis man... ikke gir barn en tilhørighet, ikke gir de et miljø, ikke gir de muligheter, så åpner det opp for at det andre som driver med helt andre ting, kan gi de den muligheten. Det er klart det. Det er jo sånn her, det er en sånn her, noen faktorer, da. Det er spenning, det er tilhørighet, det er kjærlighet, og en del sånne greier. Mm. Og de akkurat de elementene finner du lett å finne i rus og krim, liksom. Mm. Mens hvis du på en måte... fore kids på deres egne premisser med de tingene der fra før, som for eksempel skating da, hvor alle de tingene er til stede i et skatemiljø, et levende skatemiljø, de har akkurat de tingene, men det er klart det, du må jo legge asfalt også. Så det er... Kommunen har kjøpt seg nytt bygg, skjønner du? Jeg kvoter Kim og Roma hele tiden når det kommer til sånne greier. Så på slutten av de diskusjonene så er det, hvis du har skikkelig flaks, bør du stikke med saks. Ja. Det er sånn det er. Jeg er helt enig. Jeg er helt enig, så kan vi eventuelt lage bråk som bare farlige karer på Harley klarer. Ja, nettopp. Hvordan ble du med i Gatas Parlament? De skulle spille på Rødt sitt landsmøte, før Rødt het Rødt, når det het RV, i, var det 1997 eller noe sånt nå? Og så var de stressa, og så skulle de lage en låt som het Fram Kamerater, og så sa de, kan ikke vi få beats av deg? Jo, du kan gjøre det, men da må jeg få en shoutout på låta. Ja. Så da sier de som jester fra Kongsvinger, jeg er rasist av en finger. Og så var jeg gretten fordi at de sa Kongsvinger, for jeg ville ikke liksom identifiseres med det. Å ja, da var du liksom ferdig med det. Ja, da var jeg helt ferdig med det. Ja. Men i dag så synes jeg bare det er morsomt, men det var da i 1997 eller noe sånt nå. Og så balla det på seg, og jeg lagde masse beats, og de hadde egentlig ikke så mye andre kilder til beats, bortsett fra Don Martin selvfølgelig, som også lagde masse beats på den tiden. Og så lagde vi Holdning over underholdning, som jeg lagde alle beatsa, og for så vidt satt i studio og var engineer på hele albumet, og spilte inn hele albumet. Ja. Og du kan jo på en måte sette vår tidsregning fra år 0, eller fra når Jesus ble født, og så kan man diskutere hva som er differansen der, og sånn er det med Gatas Parlament også. Man kan diskutere, ble jeg medlem i Gatas egentlig, innerst inne, når vi spilte inn Holdning over underholdning, fra derifra ut har jeg jobbet med Gatas Parlament, eller ble jeg med når Aslak gikk ut, sånn som media på en måte føles ut som det høres ut. Men det er jo en mye mer spennende historie. Ja. For da kan man liksom lage litt dramatikk og en masse greier, og ut med det gamle og inn med det nye, og en masse... Jeg vet hvordan det føles ut for meg, da. Men samtidig så er det sånn at når vi var på turné med Holdning over underholdning, hver gang du skulle ta... For uansett hvor vi var, så kom media på besøk og skulle ta bilder, og da gikk jeg ut av bildet, som en idiot. Ja. Og hvis jeg hadde på en måte vært i alle de bildene, så hadde det jo på en måte ikke vært noe å lure på lenger. Så du valgte egentlig selv? Jeg valgte det selv, og det handlet om at jeg ville verne om Jester som soloartist. Ja. Jeg ville ikke på en måte sause sammen de rollene. Mm. Jester som soloartist er hyret inn Guns for Hire for Gatas Parlament for å være DJ på denne turnéen. Mm. Ja, jeg har produsert alle beatsa. Ja, jeg rapper på 3-4 av dem, men du vet. Så det ble... Du har bare gjort mye mer jobb enn noen av de andre i Gatas Parlament. På de skivene, men du er jo soloartist, så du har ditt eget opplegg. Men det var jo litt sånn for vi som følte Gatas tett også, da, for at jeg husker når på en måte den nyheten breaka, hvis du skjønner, så sa jo folk som, ja, for det er Jester med Gatas, det var sånn, ja, men han har jo på en måte alltid vært det, så hva mener du liksom? Ja.
Ja. Men så var det et opphold der, fordi at jeg og Elling kranglet, og Elling er jo en... den råeste karen jeg vet om i hele verden, som også samtidig er, kan være jævlig vanskelig å samarbeide med på forskjellige måter, og jeg er ikke noe lett selv. Jeg skulle akkurat si det, kan du føle deg litt igjen i den beskrivelsen? Altså, han er vanskelig, og jeg er vanskelig, og nå har vi på en måte en sånn her, et lykkelig ekteskap, men tidligvis har det vært vrient da, og så har jeg skjelt han ut og kastet han ut av studio, og sett til helvete, jeg orker ikke mer. Og så har det resultert i at jeg ikke liksom, har orket å sette mitt bein i gatas parlament på noen år, og så plutselig lager vi beats, og så er jeg tilbake igjen, og så holder vi på da. Sånn at... Har det kommet litt med alderen? Nei. Nei. Det er bare erkjenne at ting er som det er. Ja. Jeg vet ikke, det kan det godt tenkes, men det føles ikke sånn. Nei. Nei, jeg bare føler at man blir liksom litt mildere med alderen. Nei, jeg er ikke mildere, jeg er vanskeligere. Nei, det er vanskeligere. Jeg er mye vanskeligere nå enn jeg var før. Jeg er rett, mye mer rett fra... Jeg har ikke tid til å holde på sånn. For jeg husker, vi spilte i... Hva heter det, ja? Åsgårdstrand. Ja. På en sånn pub i Åsgårdstrand, og så er det en rapper fra Horten som heter Kerbelai. Flink fyr, morsom fyr, ganske ny. Han er en sånn up-and-coming fyr da, og så skal han varme opp for oss, og etterpå så sitter vi og prater sammen. Det er sånn jævlig hyggelig, og han, morsom fyr da, snakker sammen, så sier han, faen, vi skulle ikke lage noen låter, da. Jo, så tenker sånn, så begynner jeg å tenke kalender med en gang, og sier, jo, nei, bare sånn for moros skyld, og da snapper det inn i meg, liksom, jeg kan ikke, hva faen er du sa for noe, hva sa du for noe nå? Nei, for moros skyld, ikke faen om jeg skal lage låter for moros skyld, hva faen tror jeg har tid til det, jeg kan ikke sette meg ned, for moros skyld og lage låter, jeg tror det er helt tjukk i huet, det jeg lager, det skal ut, og jeg har faen ikke tid til å sløse bort noe tid på å ha noe moro i studio, er du helt idiot? Og han ble sånn, ok, ja, nei, whatever you say. Ja, så vi slutta liksom diskusjon. Jeg ble dritsur, liksom. Jeg har ikke tid til det der. Så jeg blir ikke liksom mildere i morgen. Nå hodet ikke. Jeg blir helt motsatt. Da begynner det å bli varm. Ja, og så er det sånn her, ja, nei, nå, du blir gammel og sedat, og det er ikke så nøye lenger å være så radikal, og bli litt sånne greier da. Bare, nå som jeg har unger, liksom. Ti ganger så viktig å være på de demonstrasjonene, og kaste stein på snuten, og maskere seg, og slåss for Palestina, alle de greiene, 100 ganger viktigere nå enn det var når jeg var drittunge. Ja, ja. Jeg er ikke mildere. Fuck det. Det var litt sånn når du spørte også om man ville komme og spille en podcast for moros skyld, så... Ja, da fikk jeg en jævla skyldebøtte. Neida. Vi må rett og slett i gang med et av våre faste segmenter. Dette er det første av de. Dette er, fortell om en gang du holdt på å dø. Bro, ja! Jeg tenkte at vi skulle begynne der og se hvor mye podcasten vi hadde igjen. Ja. Jeg har holdt på å dø så jævlig mange ganger. Jeg er ikke noen writer, jeg bare maler litt, som vi sier. Men i det øyet med, graffiti øyet med, da har jeg holdt på å dø sikkert 5-6 ganger, altså. Og mye av det har vært sånn der at du blir jaget, og så holder du på dette ned et eller annet sted. Eller du maler rooftops og skal klatre ned en dodgy takrenne, eller at toget kommer, og så hører du det ikke før det er for sent. Sånne ting har det vært ganske mye av. Og så har jeg vært liksom ute på feil steder til feil tid, spesielt en gang hvor jeg var ute midt på natta på vei hjem fra byen sammen med en god venn av meg som heter Niklas mange år siden, og så går vi oppover Lakkegata, så er det en fyllik som står der, uflidde klær, langt skjegg, sier et eller annet sånn som ikke klarer å kjenne igjen ordentlig, og så blir jeg han fyren liksom, i gåsøyene har jeg jo møtt mange ganger. Og så sier du, ja, ja, nei, det går nok bra, du får komme deg hjem, og så er det greit, liksom. Men han vil ikke ha en dritt av det opplegget der, sånn. Han bare fortsetter å si ting som jeg ikke skjønner. Og plutselig så drar han fram den største pistolen jeg har sett i mitt liv, og peker. Og jeg ser det litt for sent. Mens kompisen min, Niklas, han ser det ganske, han ser det med en gang og begynner å rygge, så han er allerede 10 meter unna når jeg liksom skjønner alvor i det, da. Og du bare ligger på sprang og hører pistolskuddene bak meg, liksom. Så det var vel så nære en klassisk sånn der bli drept-greie. Damn, son! Han er bare en cowboy på gata, liksom. Ja, han var dritings og hadde pistol.
og var, ja, han var ikke hjemme i det hele tatt, liksom. Så han hadde jo ikke treff i en femetasjes bygning før han var i fjerde, men han skjøyt i hvert fall, det skal han ha. Så det, ja, sånne greier har det vært en god del av oss, og bilturer som har endt opp i, ja, syke situasjoner. Ja, ja, ja. Var i, hvor var jeg? Var i Lima, var jeg bare. Og så skulle kona mi komme til Lima dagen etter. Og så ventet jeg, liksom var, og så hadde et peruansk lag hadde vinnet liksom den søramerikanske fotballcupen. What the fuck do I know? Jeg vet ikke en dritt om fotball eller hva det heter, men de hadde vinnet en sånn enorm cup da. Og de hadde vinnet over et chilensk lag, så vidt jeg husker, så hele Peru var jo bare fullstendig eufori, ikke sant? Og så var vi på byen, og så var vi på et sted hvor vi møtte noen turister fra Ecuador. Turister fra Ecuador i Peru, de har penger. Mm. Masse penger, og de skulle liksom flotte seg i det rike strøket i Lima, og sånt noe, og så hang vi med dem, og så var jeg og en engelsk fyr som het Alex, og en australsk dame som var fucking kling gæren, og så sier jeg, ok, hva skal vi gjøre? Og hun bare, strippeklubb! Ikke sant? Ikke sant? Full av et eller annet i øya sine, og så sier det kjæresteparet som sitter og kliner, som er fra Ecuador, de bare, ja, ja, vi har bil, vi kan kjøre dere, hvor er dette? Og så har hun en flyer for en strippeklubb. Jeg hadde frem til da aldri vært på strippeklubb, og heller ikke lyst til det. Så for meg var det sånn, fuck, jeg er midt i Lima, jeg kjenner ingen andre, jeg er langt fra der hvor jeg bor. Ok, bli med på det, liksom. Så vi satte oss inn i bilen, og da var det sånn at de halvveis klina, halvveis snorta cola, og halvveis kjørte bil, eller tre halvparter, det går ikke opp, men det samme av det, kjørte liksom i 200 og et eller annet, over 200 kilometer i timen gjennom Lima sentrum, for å komme til, da tenkte jeg, nå er livet mitt ferdig. Nå dør vi. Feil fil, alt mulig rart, og så kommer vi til den strippeklubben, og så får jeg 4 øl i hendene, for det er en del av inngangspengene. Jeg drikker ikke øl, så jeg bare prøver å takke nei, og han fyren bare holder meg i armen og sier, du skal ha 4 øl. Får vi sykke? Så kommer vi inn der, og så står jeg med 4 øl som jeg ikke skal drikke, og så er det liksom sånn fattige jenter fra slummen i Lima som klærer seg. Det var det jævligste jeg har vært med på. Og så er jeg et strøk av byen hvor jeg ikke kjenner meg igjen i, et fattig strøk langt i utkanten av Lima, liksom. Og bare, ok, da følte jeg at min siste time var kommet. Men han fyren med gønneren, det var nok i praksis nærmere, da. Ja. Hvem hadde trodd at Jester skulle ha veldig lignende Kenneth Engelbretts historie? Jeg skulle akkurat si det. Faen, det er som har Kenneth tilbake på podcasten her, jo. Ja, nei, det var heavy, ass. Ja, nei, det har faen meg hektisk. Jeg har en... jeg må bare... vi har spilt en langt over en time allerede, har vi ikke det? Langt og langt, 1 time og 10. Ja, men det er bra. Ja, ja. Jeg har en del... Jeg blir alltid så skuffet når ISO-podcastene slutter, for jeg vil ha en halvtime ekstra. Yes, og det gjelder å gi seg. Men det er den følelsen vi blir. Sånn at folk bare... Holder dem sultne? Ja. Fuck off. Det er akkurat sånn der. Men vi har et spørsmål som vi har fått sendt inn fra en lytter, eventuelt seer. Halle, brorsan. Først og fremst vil jeg gi en shout-out til Norges beste podcast, ISO-podden, beste dritten, ass. Og så... Jester, jeg vil at du skal fortelle historien om den gangen vi var i København for å spille show, og vi måtte bo på det jævlig shady hotellet borte i Horestrøket med Istedgate der. Det er noe funny shit. Vi snakkes. Ok. Big Wolf. Jeg vet ikke hva den historien er for noen gang. Jeg vet ikke om det er noe du kan fortelle noe om. Jo, nei. Det er en sånn situasjonsrapport, mer enn det er en setup og en punchline. Ja, skjønner. Men vi var i København, skulle spille på, i Kristiania. Og på Loppen. Ja. Og vi gledet oss som faen. Og du vet, spille, det er sånn pay to play. Du får ikke noen penger, men det er hyggelig da. Ja. Ja. Og så fikk vi hotell, men det måtte være billig. Og så dro vi på det hotellet, og så var det fullt, og så dro vi på neste hotell, og så var det fullt, og så, men faen, er vi Josef og Maria og Jesus barna, foregår her liksom, får vi faen ikke noe hotell noe sted. Så kom vi til et hotell som jeg ikke husker hva heter, et hotell Europa, eller jeg husker ikke hva det heter for noe. Så, ok, vi går inn der, og så sitter en kar som snakker, ikke snakker dansk, og nesten ikke snakker engelsk, som sitter der sånn.
og som ser ut som han akkurat har gått fem runder i UFC, liksom. Som sitter der, og som tar pengene våre og viser oss til et rom, og da går vi opp. Det er ikke noe heis, vi går opp en sånn knirkete tretrapp. Han vil egentlig ta betalt per time, og lurer på hvor mange timer vi skal være der. Det er dårlig tegn. Ja, det er så dårlig tegn, og jeg tenkte, faen, det her er feil, altså, det her er feil, det her er feil. Så, ok, vi har ikke noe annet sted å bo. Vi kan bo på, liksom, på hovedbanegården, men det er knivstikk det også, liksom. Så, så vi går oppover de trappene, og så kommer vi inn i et rom hvor det sitter en kar på et ene side av bordet og holder kjeft, og sitter en kar på et andre side av bordet og holder kjeft med en dame på fanget. Hva foregår i det rommet, liksom? Jeg skjønner ikke helt hva som foregår i det rommet. Så ok, så går vi inn på rommet vårt der vi skal bo, og det er et stort rom. Altså, det er ganske... Og så er det to enkeltsenger som står inntil veggen. Det er alt som er der. Takk, og setter vi fra oss bagasjen, og så skal vi liksom... har vi reist hele dagen, jeg kom rett fra jobb, for jeg jobbet på trykkeri på det tidspunktet, og setter fra... jeg må ta meg en dusj, hvor jeg bader hen. Det er ikke noe bad på rommet. Så går jeg ned igjen i resepsjonen, så jeg, hvor er badet? Han, hva? Hvor er badet? Jeg må dusje. Hva? Brusbad? Brusbad? Ja, ok, greit. Og så viser han meg da, så skal jeg ta med deg, og så er jeg da, honkler rundt livet, og en sjampoflaske i hånda, og så går jeg, da må vi gå, da gikk jeg gjennom kjøkkenet, og hvor han, det var så Wes Anderson, altså det var helt sykt, hvor det står en kokk der inne som ikke gjør noen ting, som bare står og ser på meg mens jeg går gjennom kjøkkenet, og så kommer jeg på en måte ut i bakgården, hvor det er en dusj da, og så skal jeg da trippe tilbake igjen opp, det der, og det var helt nasty, og vi våkner om natta at det er lyder på hotellet og sånt nå, og dagen etter så dro vi til Kristiania og spilte, og så skulle vi være der en natt til, og vi bare, ikke faen om vi bor på det sjappa her, liksom, det skjer ikke, vi aner ikke hva som skjer her, altså, en rasse vil avdekke hva som helst i det huset her, altså, det er sånn feberdrøm da, av et overnattingssted, jeg vil ikke kalle det hotell. Ja, ja, det var det. Men kjære at Wolverine, vi har vært igjennom Big Wolf og jeg, vi har vært igjennom illen mange ganger. Ja, ja, ja. Vi har mart piser og stått med ryggen mot hverandre, og faen oss, det var en gang vi var på Rå og kommer ut på gata, og det er en fyr full av cola som skal stikke ned. Jeg stikker deg ned! Alle var livredde, liksom, og han sto der og var helt gæren. Big Wolf går bare kaldt bort av han og tar en hånd på skulderen hans og klemmer litt liksom, med nakkemuskleren hans, men sier, vi har ikke noe usnakka, vi. Ja, sier han. Og da roer han seg ned, så han er sånn kar. Jeg skjønner. Ja, han er grei å ha på laget. Ja, ja, ja. Sitt. Men den der kjøbenturen der, så følte jeg plutselig at den kjøbenturen jeg hadde med Patsy i sommer ikke var så ille likevel. Vi spilte også i... Ja, ja, stemmer det, ja, ja. Det var på det børneteatret. Ja, ja, topp, ja, ja. Bodde du på samme hotellet? Nei, men det var ganske shady, men det var ikke så shady, ja. Så det var litt det jeg følte nå, at ok, ja, men det var kanskje greit. Men vi har bodd på ungdomshuset noen ganger i København, og de har ikke dusj. Nei. Så det har vært sånn, jeg vil dusje, jeg må dusje, og de bare svarer ikke, og så går de. Ja. Men sist gang vi spilte der, så fikk jeg endelig dusje da, og da er det sånn, da må du gå, ikke sant, det er et okkupert hus, ja. Og det er bare punkere, det er liksom blitz gange 10, og så må du gå gjennom rare ganger, og så går du og dusjer, og mens det, så står det tre fulle punker og dunker på døra, for de skal pisse og sånt. Ja. Så det, ja. Alright. Kommer jeg inn i dusjen, så er det en sånn life-size baby-dokke, med sånn oppsperret øyne, som sitter inne i dusjen, som jeg skvetter sånn, faen. Kjære til kjøben. Oi, oi, oi. Ja, ja, nei, det er godt. Jeg holdt på å si det er godt ikke jeg skal til kjøben. Jeg skal til kjøben på fredag, men jeg skal bare videre... til Malmø, det er samme det. Ja. Faen, jeg bodde på et hotell en gang i New York også, som var sånn... jeg liker veldig godt når det ikke er dusj og do på rommet. Ja. Når at du deler gjerne på en hel etasje. Ja, for det skaper veldig fine historier, eller? Ja. Ja, og spesielt hvis det er sånn som det var da på det hotellet, som jeg tror de hadde satt en H der hvor det burde vært en M. Ja. Men da var det et bad på etasjen, og så var det bare badekar, og bare kaldt vann. Ja. Og det her var i januar, så du satt liksom i et badekar, et sånn, med ikke så mye vann, for det var jo så kaldt det vannet, så du bare lot det renne litt, og så satt sånn og kastet liksom vann på deg selv, da, og prøvde å vaske deg. Jesus Christ, det var størst. Ja, det har jeg vært gjennom noen ganger, for faen. Vi var i en by som heter Aguas Calientes, i, ja. Hvor var det? Det var ved Peru, det, tror jeg.
det, altså, aguas calientes, det betyr varmt vann, betyr det. Ja, det gjør det. Ja. Da var det et ironisk navn, sånn som når man i mafian kaller de tjukke for tiny og sånt? Litt sånn. Ja. Altså, bodde vi på et hotell som bedyr at de hadde varmt vann. Det var derfor vi bodde der. Ja. Og de hadde ikke varmt vann, og da hadde vi akkurat blitt snytt for en... Altså, det er sånn, det går ikke noen veier inn til den byen. Så det er, du må kjøre tog, eller så kan du fuck off. Mm. Du kan gå da, i 4 døgn, hvis du har lyst til det. Men vi skulle kjøre tog, fikk ikke togbillett. Ok, bo i Aguas Calientes, er en natt, hvor gærent kan du bli? Og så stengte... De har jo tross alt varmt vann, så... Ja, men det, ikke sant? Det heter Aguas Calientes, fordi det er en varmekilde der. Ja. Og den stengte jo rett foran trynet vårt også, så vi fikk jo ikke bada der. Ja. og så hotellet hadde selvfølgelig ikke varmt vann, og da jeg klikket liksom i vinkel, fordi da hadde jeg gått Inca Trail, altså jeg hadde gått i fjellet Inca, i liksom Andesfjellen i 4 døgn for å komme fram til Machu Picchu. Og så, ja, så da var jeg så svett og jævlig og sliten, at liksom en varm dusj, det hadde reparert alt. Ja. Nei. Nei. Så det ble en iskald en, og kjeft, det var det. Kanskje det var en kald dusj du trengte. Ja, men fuck you, vi snakker om nye skiva mi. Vi snakker om nye skiva di. Når er den kommer? 22. mars. Vi skal jo være med på det arrangementet til Soul Kitchen og DJ Muggs 23. mars. Ja. Så det blir litt sånn release party da, men jeg skal også ha release party på Mir 5. april. Se på her, ja. Ja, ja. Og det ligger link til alt det greiene her i den der greia som Roy skriver. Ja, stemmer. Så rett under her. Hvis du ser på YouTube nå, bare dra det her litt opp, ja, så ligger det en link her. Her nede. Ja. Ja. Nei, så laget album da, på Cecilia da. Ja, så gøy. Ja, var det? Har du sluppet, er det norsk eller engelsk? Norsk. Har du sluppet noe av den da? Jeg har sluppet faktisk 3 låter. Ja. Først så slapp jeg en som heter Samtidig et annet sted, som er en sånn krigs... jeg har egentlig gått og tenkt på den ideen dritlenge, at du forteller om noe, ja, så sier du samtidig et annet sted, så kommer det noe helt annet. Ja. Samtidig et annet sted, så kommer det noe helt sånn... Det er en sånn tekstlig idé som jeg har gått på og tenkt på lenge. Og når krigen i Ukraina startet, så var det ok, fuck it, nå må jeg skrive den låta, og da bare kom det med en gang. Og bare skrev ned, og da er det sånn på Cecilia, det var ikke så mye annet som skjedde, så jeg hadde på en måte rot på meg til å tenke de tankene helt ut, så da skrev jeg den låta, og den er ute. Og så slapp jeg en låt som heter Vaktmester, som er en sånn det er bare ett langt vers, og så har jeg lagd beat, og så er Bugge Wesseltoft på keys under liksom, så det ble jævlig sånn stemningsgreie. Det er en veldig kul låt, altså. Tusen takk. Og så spilte jeg en videoen i en sånn kjempesmal gate som var rett ved det huset vi bodde i den vinteren. Ja, ja, det så sånn ut, ja, ja. Og så har jeg lagd en låt som jeg gitt ut som heter Ljug om jakt, som er liksom min min hverdag da, hvordan jeg jager på og lager låter og tenker på det og jobber med det hele tiden. Kan høres ut som en låt om Besseberg, men... ja. ja. Ja, så det her er på en måte en fullføring av det prosjektet, for jeg har sett de låtene har kommet ut litt her og der, og så jeg synes det er veldig spennende når jeg ser at videoen er filmet i Italia, så jeg er rett innom å titte med en gang. Så det er det, vi laget de låtene, spilte inn i det huset på Cecilia, hang opp masse, det er jo et steinhus, vi hang opp masse dyner og åpnet et skap og madrasser og greier og sånn for å få lyddempet det litt, så jeg spilte igjen alle de låtene der. Men noe av mantra var at jeg skulle ha med gjester på alle låtene, det er ikke klart, men nesten alle låtene er det med gjester, så det er mye folk med. Så derfra eller herfra? Fra Norge, ja, jeg hadde jo ikke noe nettverk der. Nei. Da. Nå men har du lyst til å gjøre det? Ja, for faen, det er klart det. Jeg husker for mange år siden så gjorde Ole Paus en skive på Kuba, tror jeg. Han gjorde bare med lokale musikere og sånn. Det tror jeg er sånn der søknadsgreie. Jeg skal lage kulturutvekslings, blar-di-blar-di-blar. Ok, her er penger, gjør noe. Ja, ja. Ikke sant? Men jeg har gjort klart, sånn også, men ikke denne gangen. Man får jo en annen type inspirasjon da, når man er et annet sted over lengre tid. Så det er jo sånn... Du lever jo et annet liv når du lever i det andre livet på en måte, og du tenker annerledes og gjør andre ting. Du har ikke den samme hverdagen som du har her. Mm. Jeg merker jo sånn som hvis jeg har vært i Amerika over lang tid og jobbet, og du bare lever med andre mennesker som bare snakker engelsk over liksom uke etter måned. Mm. Og så begynner du liksom å tenke på engelsk selv, du begynner å drømme på engelsk, din indre dialog skjer på et annet språk, og det er liksom sånn,
Du lever jo i en parallell virkelighet som ikke, så du er jo det samme menneske, men du er jo også annerledes i den her andre verden på en måte. Mm. Så du har jo den muligheten til å få en annen, liksom, en annen inspirasjon, et annet produkt, når du produserer på det andre stedet. Det er det, det er nettopp det. Og jeg og Elling er sånn at vi setter oss ned, og så diskuterer vi låtideer. Mm. Altså, jeg er av den oppfattelsen at en bra låt, eller en bra idé, er nesten alltid en bra låt. Mm. En dårlig idé er nesten alltid en dårlig låt. Mm. Og så hender det at det er på en måte at ikke du har en idé, du bare skriver noen greier, og så blir det en ok låt allikevel. Men for meg er det sånn at hvis du har en ordentlig sterk og bra idé, og du har på en måte flinke produsenter, eller hvor du jobber med flinke folk, så blir det en bra låt. Mm. Det kanskje blir en albumlåt som vokser på deg, og som er en stayer, liksom, i stedet for en sånn som du tenker er catchy med en gang, og så er den over også med en gang. Men ja, mens når jeg jobber med Alarmen, Definite og meg og Espen Skauen, så er det, da er det sånn at vi har en beat, og så heter beaten etter annet, og da kaller vi låta det. Og så bare skriver vi fritt. Og det er en sånn frihet som jeg og Elling på en måte ikke tillater oss, da, for vi er liksom låst i det der ideformatet. Mens når jeg har jobbet alene, så har jeg tatt på en måte det beste av begge verdener. Mm. Så ja, samtidig et annet sted, da, som er en sterk idé. Men jeg har også vært fri til å skrive, ikke sant? Ja, ja. Hvor på en måte ikke vi låser hverandre inn i, for at jeg må skrive noe som passer til Ellings vers, ja. Eller han må skrive noe som passer til mitt vers. Eller hvis vi har skrivet refrenget først, så må vi på en måte, da blir det en sånn ting da, mens jeg har vært mye friere, sant? Så jeg har på en måte bare skrivet fritt. Men jeg lagde en låt med Køber som heter Et par ting om et par ting, som er, hvor jeg skrev liksom, jeg spilte inn refrenget, så spilte jeg inn min del da, som er sånn her, jeg kan et par ting om et par ting. Jeg har lært et par ting om et par ting, så det her er et par ting om et par ting. Og så skal han fylle i resten. Oh, ja. For mitt, jeg klarte, den ene dagen jeg satt med det, så klarte jeg ikke å finne på noe fornuftig og fine rim som rimte på et par ting. Det klarte han. Men jeg trodde du var en smarting. Ja, nettopp. Kjør! Nettopp. Mm. Så det var det ene jeg fant på da. Ja, var det. Liksom, det er liksom ikke et helt refreng, følte jeg. Nei, det mangler litt. Men han har brukt det rimordet, så han gjør halvparten av refrenget, ja, ja. Og så gjør han en sånn synge-bridge, som er helt rå, og så rapper han jo flettet av hvem som helst. Hvertfall. Og den her låten er på den her skiva, som dere kan gå på den linken og finne nå. Et par ting om et par ting av Sherlock Køber, ass. Han er redningen for norsk rap. Han var sterke ord. Men hva heter, sa du det? Hva skiva heter? Skiva mi heter Sicilian Slice. Ja, det er sånn rart. Men når jeg var i New York første gangen, så var jeg der på en sånn slags sånn der pilgrimsreise, holdt jeg på å si. Hvor du, endelig skal jeg til New York. Jeg skal dra til Bronx og se på graffiti. Jeg skal på 20-årsjubileumet til Rocksteady Crew. Jeg skal på konsert med Fat Joe, Big Pun og Big L samtidig. Tenkte jeg den konserten da. Ja, ja, ja. Altså sånne type ting da. Så jeg var helt oppi der, og når vi var Times Square første gangen, så gikk vi på en pizzashoppe, og da spiste jeg Sicilian Slice. Ja. Og den pizzaen, den var så svær, og så tjukk, og så mye mat. Det er et helt fucking måltid, og det var på en måte, ja, så alt oppslukende. Jeg husker jo New York, men jeg husker den jævlig godt. Og når jeg er på Sicilia igjen, da, så er det på en måte en slags sånn full sirkel. Ja. Skiva er a slice of life. Mitt liv på Sicilia, det er der jeg har laget skiva, det er det jeg føler at den oser av det, og låtene henger sammen fordi de er laget på Sicilia, i det lyset og den varmen, ikke sant? De tingene der, sånn. Men når du lager en skive, ja. Er det forklarende hvorfor den heter det? Nei. Kommer det fram? Det her burde jo være introen på skiva. Du bare lager sånne avanserte ting, og så antar du at noen kommer til å skjønne, men sikkert ingen, og så får det bare være. Jeg har vært dum nok til å, eventuelt smart nok, til å skrive dette her på coveret, da. Så hvis du kjøper vinylen, så ja. Skjønner du det. Ja. Ja. Og så er jo coverbildet tatt i den leiligheten som vi endte opp med å kjøpe, ja. Lenge før vi visste at vi skulle kjøpe den. Oh, ja. Det så det er litt sånn kult også. Så Sicilian Slice. Vi har med ubåt på en låt. Det er helt. Han skulle skrive ett refreng, han jævla idiot. Han skulle skrive ett refreng. Så han skriver liksom 66 bars. Han kan ikke telle bars. Han bare rapper som et jævla helvete, liksom. Så det ble en egen låt som heter Ubåt forklarer. Ja. Jeg tenker deg, hvis ubåt skal forklare noe, det er... Så er jeg med Big Wolf selvfølgelig, og Alarmen selvfølgelig. Ja, så det er jo mine homies da. Så ja. Rått. Nydelig sagt.
Ok, vi må gjøre vårt andre faste segment. Boom! Det her er, hva er din favoritttatuering? Hva er din favoritttatuering? Det går jo, det er, hva, altså det går jo ikke. Jo, det går. Min favorittatuering. Min veldig gode barndomsvenn Åge, som jeg hang med i går, han, jeg ser han dritsjelden, for han har bodd i New York i mange år nå. Og når han har vært på ferie i Norge, så har vi snakket sammen. Vi gikk i klasse sammen på barneskolen, og det er, sånn, det er noen mennesker som du bare klikker med, og når du ikke har sett dem på 10 år, så er rett tilbake i den gamle samtalen. Ja, ja, ja. Sant? Han er sånn kar. Ja. Beste jævla fyren i verden. Åge, jeg håper du hører på. Du er rå. Han har en tatovering av datteren sin på innsida av armen, og hun valgte å avslutte livet sitt, og det er en så heavy tatovering å se på og snakke om, at det må være min favoritttatovering. Ja. Og det er et veldig sånn, bra portrett av henne. Ja. Wow. Bra svar, da. Yes. Ja, det var, så det er på en måte ikke... Altså, jeg så den veldig kort, og det ble en sånn der, det stikker i hjertet, hvis du skjønner ja. Hva jeg mener. Ja, ja, ja. Men det er nok, det, mulig det finnes tatoveringer som er vakrere eller finere, eller altså, du kan leite i et blad, og så kan du se, wow, se på det der. Ja. Men for my money, liksom, så må du skal bære det på kroppen din, og han har datteren sin med seg på armen sin hele tiden. Ja. Og det er noe med den der symbolikken, da. Men hvis du ser på de der tatoveringsprogrammene på TV og sånn, så er det sånn, ja, nei, jeg vil tatovere det fordi at hunden min betydde så mye for meg. Det er sikkert fint og en del sånne ting, og det blir jo en sånn klisjé-ting om at allting skal bety noen ting. Ja. Altså, jeg har en kompis som har alt mulig rart tullball på kroppen sin, og så er det dritkule, morsomme, fete tatoveringer, og han ville ikke vært det samme uten. Ja. Men akkurat den tatoveringen, den stakk meg skikkelig i hjerterota. Så, ja. Yeah. Men det er jo litt som med all kunst, så føler jeg at det ofte er historien bak, og hva som skal formidles, er jo til dels viktig. Ja. Og noen ganger så er det som skal formidles så mye viktigere egentlig da, ja. Enn hvordan det ser ut nesten også. Ja. Så jeg har gjort masse tatueringer på folk som er sånn, du vil ikke liksom, når du ser det, så du vil ikke en gang tippe at det er noe på en måte avansert historie bak det, eller noe dyp historie bak det, det er bare, det kan være hva som helst. Det kan være et fotokamera, det kan være en neglelakk eller en stilett her, eller hva enn på en måte da. Men så er historien på en måte nesten like dyp som den historien som du forteller nå. Ja, ja. Så du kan ha til og med enda liksom, dårligere tatueringer som har enda dypere historier, så det er ikke alltid motivet på en måte er det som skal formidles da. Mm. At det er den meningen bak det. Så bra, bra eksempel, altså. Ja, jeg synes det. Og for min egen del så er det den jeg har fra kravebein til kravebein, hvor det står Rhythm and Rhymes, som er navnet på plateselskapet mitt, da, som jeg på en måte har vokst opp med og nære opp igjennom. Så ja, jeg ramlet inn i en tattoo-shop i New York, hvor jeg ikke hadde noe business å være. Ja. Langt opp i Bronx. Bare, jeg vil ha det. Det skal jeg ha. Ja, jeg var ikke der for å ta tatuering engang, jeg bare gikk inn der. Men det er ikke det litt gøy, for det er jo, nå, den tatueringen har jo litt mening i utgangspunktet, men til og med om ikke den hadde hatt det, så hadde den jo på en måte blitt ikonisk for deg. Ja. Sånn som iskremen til Gucci Mane i fjeset, liksom. Mm. Det var ikke det han ville ha engang. Nei. Han skulle egentlig ha noe helt annet, og så var det bare en tatuør som bare, hva med den her iskremen? Han var gønn på. Tribal into Tyson også, han skulle ha noe hjert. Og noen greier, og han fyren bare, nei, det kan du ikke ha, du er så tøffing, vi må tegne noe annet. Mest ikoniske tatueringen i verden. Ja, det er jo det, den er jo, alle kjenner igjen den. Bare ser tatueringen, så tenker du Tyson med en gang. Ja. Men apropos Rhythm and Rhymes, når kommer neste rar skiva? Samleskiva, ja. Du, jeg håper å bli invitert tilbake når det skjer, og det er ikke lenge til, skal jeg si det. Spennende. Så, det var veldig cliffhanger da. Ja. Roy har et nytt segment hvor han skal anbefale ting. Roy er jo den smarteste jeg vet om. Ja, det er ikke langt fra sannheten det. Nå står det ISO på skjermen, Roy. Skal du gjøre det? Det står ISO, ikke ISO. Ja, det mangler nes. Roy er den smarteste jeg vet om. Så han er jo... Jeg spør han om alt som jeg ikke skjønner nå, og det er veldig mye. Så nå har vi et segment hvor han kan gi sånne tips og triks og smarte ting til folk. Noen ganger så er det en app som er smart, noen ganger så er det bedre å ta på buksene direkte i veien. Det er bedre å ta koppen inntil munnen før du heller.
Ja, for eksempel. Ja. Det er sånne her ting. Dette segmentet heter en konkret anbefaling. Og faller opp på ordspill også, skjønner du? Ja, ja. Og denne konkrete anbefalingen er en bok som jeg faktisk ikke har lest på en måte boka selv. Jeg har lest mye om boka, men har den på min egen ønskeliste å anskaffe meg. Og det er The Creative Act av Rick Rubin. Så det har du, kjenner du til den? Jeg vet om boka, men den, jeg har ikke anskaffet meg den enda. Nei, ikke sant? Men det er wow, ja. Så det er denne konkrete anbefalingen denne uka her. Se på her, ja. Jeg er jo jeg er fan av Rick Rubin, ja. Ja, faen, hva har du vært saff? Alt fra Beastie Boys, Public Enemy. Det er ingen som liker den, men jeg liker Slayer og Johnny Cash. Nei, jeg har jævlig sansen for Rick Rubin. Ja, og så liker jeg den. Jeg har lyst til, ved et tidspunkt i livet, å være på det sted i livet som jeg føler at han er, hvor du bare går rundt i en slåbrok ute på plenen i det der svære huset nede på Malibu. Nei. Som er, det er litt kontraster her da. For han føles veldig sånn zen. Han bor i et hus som er sånn veldig sånn wabi-sabi-stil, super japansk, minimalistisk, møblert. Ja. Og føles som en sånn veldig rolig og behagelig figur. Sånn, ja, vet du hva, det der er nesten som å lage rapplåter for morroskild for min del, altså. Ja, look man, jo... I got shit to do. Jeg har men, ikke tid til å gå rundt i slåbrok og høre på japansk musikk og være nerd. Men du kan det hvis du gjør det i en mansion til $50 million. Nei, det er fuck det da greiene. Da kan du gjøre det. Vet du hva, en av mine hovedmål her i livet er å ikke bli rik. Ja, fordi ja, rike folk er de kjipeste folk jeg har møtt i mitt liv, og det skal jeg ikke bli. Ja. Det var alt for oss i dag, podcasten. Jeg føler det oppsummerer praten ganske bra. Takk for at du ville være med på Norges beste podcast. Takk for at jeg fikk lov til å komme til på Norges beste podcast. Nydelig sagt. Vi ses neste uke, det gjør vi også, Roy. Takk for alt internett. Later! En fin prat. Ja, var det det? Jeg føler at nå har vi vært vi har holdt real til at det stort sett er kaos med meg. Og vi har vært innom de viktigste tingene. Ja. Og vi har ikke gjort diskografi fra A til Å. Nei, det nei. Og dytten natten. Mm. Perfekt. Og det her er sikkert på slutten av episoden etter rulleteksten. Hvis dere vil ha den podcasten som er å gå igjen, hvis man er rapnerd og vil ha den podcasten, diskografi og hele liksom din karriere fra start til slutt, den er der ute. Kaffeslabras med Marve, to episoder til og med, nummer 1 og nummer 43. Vi har en halvavtale om å lage en til, men Marve, hit me up. Kjør!